Ja, og da har jeg den store gleden av å ønske hjertelig velkommen til deg og til titusenvis av seere over hele Skandinavia, Færøyene og for den sakens skyld over hele verden hvor enn du ser på. Visjon Norge er en skandinavisk største kristne TV-kanal som sender programmer 24 timer i døgnet 7 ganger i uka. Og vi har vært på lufta over 20 år. Kanskje ikke du vet det, men Visjon Norge er tuftet på 4 søyler. Det er 4 hovedsaker, kan du si. Det ene er frelse, så er det helbredelse, misjon, og så er det Israel. Likeverdige søyler. Og denne uken siden søndag så har vi her på Visjon Norge feiret Israel sammen med ulike gjester her i studio og et team som er nede under Løvehyttefesten under ledelse av Kristina og Håkon Sengsvold. I Israel nå under feiringen av Løvehyttefesten så skal du få se en masse innslag og intervjuer. Og i kveld, mine damer og herrer, så kan vi snakke om en hovedsak under Løvehyttefesten, nemlig Jerusalemsmarsjen. Og du skal få høre masse om denne fantastiske, fargesprakende begivenheten som skjer under Løvehyttefesten. Det er altså denne marsjen, det er en gledesfest gjennom Jerusalems gater. Og med meg i kveld så har jeg selveste Inger Hanvold, som sammen med sin mann Jan Hanvold er drivkraften for over 24 turer til Israel, hvorav 17 av de har vært under Løvehyttefesten. Så møter du reiseleder Håkon Sengsvold og sjefsredaktør i Norge i dag, Trine Overå Hansen. Så vil du også få prate litt med assisterende redaktør i Norge i dag, Martin Gelein. Og så er det jo gjester der nede som er med i gruppa. Du får høre litt fra Roy Halvorsen, litt fra Annelise Thomsen. Og så har jeg gjester her i studio. Det er Bente Greve Holmsen og Harald Ruud og Tom Laurens. Og disse tre har vært i Løvehyttefesten. Du kan bare glede deg til å høre deres spennende opplevelser. Men aller først litt musikk med Josva Aron. Det var å si shalom Israel, og shalom til alle dere som ser på Visjon Norge nå. Tenk på det at Visjon Norge har gjennom tidene hatt med seg 1300 personer til Israel. Og det er fantastisk. Og 17 av disse turene som de har vært på, har vært under Løvehyttefesten. Og Guds ord i dag, det handler faktisk om Israel. Og nå skal du høre hva som står i 4. Mosebok, 24. kapittel og 2. vers. Der sier Gud, «Den som velsigner Israel, vil jeg velsigne. Og den som forbanner Israel, vil jeg forbanne.» I 1. Mosebok 12,3 så står det, «Jeg vil velsigne dem som velsigner deg, og den som forbanner deg, vil jeg forbanne.» Dette er Guds løfte til Abraham, og det gjelder også oss i dag, alle kjære seere. Den som velsigner Israel, vil jeg velsigne. Nå er det slik at Løvehyttefesten, den feires til minne om israelittenes opphold i Egypt, hvordan Gud løste de ut fra slaveriet, og han hjalp dem, og han brakte tilgivelse og gjenopprettelse. Og så under denne flukten fra Egypt, så fikk de beskjed om å bygge små løvhytter. Og de skulle de bygge av kvist og halm, og dette skulle være en midlertidig bolig for dem. Og dette var et tegn på Guds omsorg og Guds varetekt, at han sa nøyaktig hvordan du skulle bygge disse løvhyttene. Og det var fantastisk, for disse løvhyttene var bittesmå, men de skulle ikke tette taket. Det var en liten åpning der i taket på disse løvhyttene, hvor de kunne se stjernene. Og da mintes de nok Guds løfte til Abraham. Gå ut av teltet ditt og tell stjernene, og se hvor mange Guds løfter er. Altså så mintes de flukten fra slaveriet, og dette skulle da de gjøre år etter år. Minnes Guds trofasthet og beskyttelse og omsorg. Det skulle være en gledesfest som skulle handle om tilgivelse og gjenopprettelse. Løvehyttefesten ble feiret både i hjemmene og i synagogen. Overalt så ses det da jøder som danser og gleder seg. Løvehyttefesten er en av de tre festene som jødene ble pålagt å holde i Moseloven. Han ba dem holde spesielt 3 lover. De skulle reise opp til Jerusalem og feire både påske, pinse og Løvehyttefesten.
Og i det kommende tusenårsriket vil det igjen være kong Jesus, tempelet og løvhyttefesten som vil være sentrum for gudstilbedelsen. I nærmere 2000 år har jøder vært fordrevet fra sitt land og dermed ikke vært i stand til å feire løvhyttefesten i Jerusalem. Men nå kan jøder fra hele verden, fra hele landet, de kan dra opp til Jerusalem med glede og dans slik de gjorde både i kong Davids tid og i Jesu tid. Tusenvis av evangeliske kristne fra hele verden er en fortropp for det som skal fullendes i tusen år, altså i tusenårsriket. Når alle folkeslag på jorden skal dra opp til Jerusalem og feire løvhyttefesten. Jeg leser fra Sakarias 14. Det som skal skje under de tusen år, da står det, og alle de som blir igjen av alle de hedninge folk som angrep Jerusalem, skal år etter år dra opp for å tilbe kongen, Herren herskernes Gud, og for å delta i løvsalens fest. Og det som var fantastisk, det var at Jesus snakker jo også om denne løvhyttefesten. Han var jo der. Først så ba han disiplene gå, og så kom han litt etter, for han ville ikke gi seg til kjenne. Men så står det, på den siste store dagen under løvhyttefesten, så roper Jesus ut. Den som tørster, han kan komme til meg. Jeg skal lese det der, for det er Johannes 7, 37 i Jesu navn, så skal jeg lese hele det. Og Jesus roper på den siste store dagen i høytiden. Om noen tørster, kan han komme til meg og drikke. Den som tror på meg, som skriften har sagt, fra hans indre skal det flyte strømmer av levende vann. Dette sa han om den ånd de skulle få, de som trodde på ham. For ånden var enda ikke gitt, fordi Jesus var enda ikke herliggjort. Er det ikke fantastisk? Tenk at Jesus også i dag roper ut over hele Norge, over hele verden, det samme ropet som han gjorde på løvhyttefesten. Den som tørster kan komme til meg og drikke aldeles uforstyrret. Jeg setter nå over til musikk før du får snakke med Inger Hanvold, som har de mest fantastiske minner om sine Israelsturer. Ja, halleluja, sang vi her, Inger. Og for meg var det en selvfølge å ha deg som første og største gjest i kveld. Nemlig fordi at du har jo vært drivkraften sammen med din mann til å dra i gang alle disse mengdene med Israelsturer. Og jeg må si for min egen del, jeg har aldri blitt så forskrekket som når jeg var med deg første gang til Israel. Og det var vel kanskje i 2016 i alle fall, så ble jeg så smittet av din fred, glede, entusiasme, kjærlighet for det jødiske folk. Jeg har aldri opplevd maken. Og jeg har så lyst til at du, kan ikke du fortelle litt til våre seere, som kanskje det er 10 000 nye seere i kveld, som ikke aner om din storyline, om dette med å elske Israel og det jødiske folk. Ja, jeg tror det som, hvis jeg skal gå helt tilbake, så hadde jeg mamma og pappa, de hadde vært gift hver for seg, ja. Før de traff hverandre. Aha. Og fikk meg, og mannen, han første mann til pappa da, som var far til to av mine brødre, han under krigen, så ble han var tannlegestudent, så han ble sendt i konsentrasjonsleir. Ja. Og han eldste broren min, han var veldig mye med han, altså opplevde, altså å snakke om det, og han, det som berørte han nede i de konsentrasjonsleirene, de var jo der fordi Hitler ville at de studentene, de skulle overta Norge, ja. Så de var jo ikke der for å dø. Nei. Men han la merke til alle disse jødene, han fortalte, det var spesielt eldstebroren min da, som hadde en veldig sånn, som jeg også hadde et veldig godt forhold til, han fortalte alltid og snakket veldig mye med han, og fortalte hvordan han syntes det var så forferdelig med så masse flotte mennesker, så mange nydelige mennesker som ble drept, og han var veldig sjokkert av det, og han hadde et veldig sånn respekt og kjærlighet for dem da. Ja. Jeg snakket aldri med han, men det ble overført til broren min, og
Jeg husker liksom, jeg husker alltid han sa at du blir ikke president i USA hvis ikke du glad i jøder og liksom sånn, og de kan, altså, han har veldig respekt for dem da. Ja, så det kom inn allerede så da? Så det kom allerede tidlig med han, og så hadde jo jeg hadde jo noen runder, jeg hadde i India, og jeg skal ikke gå alt for dypt inn på det, men jeg fikk møte noen, jeg traff egentlig en som jeg forelsket meg helt dønn bånd i, for å si det rett ut. Det var jo før jeg var frelst, og før jeg gifta meg, liksom. Jeg er ikke så ofte jeg snakker om det, men... og det som var så sprøtt, da, fordi at det, han var helt ufrelst, han var jazz-gitarist, hadde ikke noe... Han var ikke noe gud eller noe sånt, men det var liksom den der Jerusalem, liksom. Det å skulle bo i... Altså, og det har jeg alltid, og noen venner der, og hvordan... Jeg visste jo ikke det den gangen, for jeg hadde ikke noe, visste ikke hvordan dette hat og det, hva som skjedde med Israel. For jeg kjente ikke til det, men jeg bare traff noen fantastiske, flotte mennesker, som jeg virkelig bare synes var bare, altså, fikk så liksom respekt for, og jeg tenkte på det i ettertid, men det var ikke bare det, fordi at det også, det var noe han, som fikk meg til å erkjenne en sannhet som jeg aldri, som bare lo av meg, så sånn, ja, men for jeg sa, hvis ikke at jeg bare, det er noe jeg mener det er hele mitt hjerte, så sier jeg om jeg aldri har sagt noe sånt før, og så lo han, så husker jeg og sa at ja, men da har du vært en løgner hele livet da jo og så lo han ja. Men det var, og det tenker jeg at det, selv om disse jødene så har de er så fulle av Guds ord altså de er så fulle av tradisjonene av Guds ord ikke sant, det er sånn som Norge har vært at det er på en måte en respekt for altså menneskeverd og sånn, fordi det har vært lange tradisjoner, og det var noe der, og det forandret livet mitt, og jeg tror at det, uten å ha møtt han og de andre personene som jeg også møtte, så tror jeg kanskje at det var med å føre meg til frelse. Mm-hmm. Det var et skikkelig redskap. Ja, det var egentlig det. Jeg tenkte at det har vært Herren senere. Mm-hmm. Og sånn, ikke sant, og det gikk jo galt, jeg fikk kjærlighetssorg og sånn, og så plutselig så kom jeg hjem, og så ble jeg frelst opp i det hele. Tenk på det. Og så kom jeg inn i en menighet som elsket Israel. Ja, ikke sant? For det var jo trosmenighet i Skien, troens liv, som kom ut og sprang jo egentlig litt ut av livets ord og den trosbevegelsen. Og det var jo bare... Og de elsket jo Israel, og broren min var... Og det var jo han igjen, samme storebroren min, det var han som fikk meg frelst da. Ja. Ikke sant? Og han snakket, ikke sant? Og hadde bare sånn kjærlighet, for han hadde jo også fått en respekt for Israel opp igjennom, gjennom faren sin, som da hadde opplevd det, og hadde møtt så mange fantastiske mennesker nede i den konsentrasjonsleiren. Og så der, liksom, det var på en måte bare noe som skjedde, så jeg fikk jo den på en måte, den kjærligheten som jeg hadde opplevd, det bare forsvant, og så måtte jeg bare gi det til Gud, for det bare var over, ikke sant? Ja. Men så ble det til en kjærlighet på en måte til Israel. Mm. Og det, for det at du kan ikke ta det jeg opplevde med de personene, det var så sterkt å være rundt dem, og jeg så, ikke som når jeg var i India, så jeg veldig mange av dem, de kom jo, hadde jo vært i militæret, ikke sant, disse unge i 2-3 år, og de var veldig stressa, de var veldig gira, de skulle inn på meditasjon, de skulle inn på sent, altså, veldig sånn, du så at de var et jaga folk, de her var ikke det da, fordi de jeg traff, de var mer sånn kunstnere, så de hadde aldri vært, hadde reist rundt hele verden og bodde i USA og litt forskjellig, sånn, men de som, det var veldig mange israeler, og det gjorde veldig inntrykk med, og jeg tror det her, tror det var Herren som gjorde det. Det var en spede begynnelse. Ja, og så var det det da. Og så kom Jan Willem van der Hoven, vet du. Ja, hvor han, kom han inn i bildet? Nei, han kom på troens liv. Og gjorde han? Og da var jo han virkelig, og det var jo på den tida som han var jo i Norge og brøt denne Oslo-avtalen. Ja. Og så virkelig sto på. Mm. Da var jo han fortsatt inne i den kristne ambassaden av, jeg husker jo ikke når det på en måte skjedde et brudd der og sånne ting, men han, da var vel fortsatt han lederen der. Yeah. Og jeg husker han brøyte jo denne Oslo-avtalen i ånden og ba, ikke sant? Altså, de hadde jo bønn og brøyt dette her og kom imot det. I menigheten din? Eller var det i hvert fall i Norge da? Ja, altså, det var under den tiden de holdt på med det. Og det ja, og det var jo, altså, ja, og de ba for det og brøyt det, og det gjorde de også kanskje litt sånn, det var på den tiden da. Ja.
Men i hvert fall så jeg husker ikke alt. Jeg husker bare at jeg opplevde han som en veldig sånn gudsmann, og den kjærligheten han har til Israel. Han har jo mer kjærlighet. Benjamin Netanyahu, som er en god, som er statsminister og er faktisk hans gode venn. Han sier jo at han har mer kjærlighet for Israel enn alle andre. Så jeg hadde jo allerede den kjærligheten, den respekten, for jeg opplevde å møte, kanskje fordi jeg opplevde å møte en person som trodde på meg. Skjønner du? Altså det har jeg tenkt på senere. Den personen jeg møtte hadde på en måte så meg og trodde på meg. Og det var veldig, ikke sant? Altså noen ganger så møter du en hel masse mennesker, og det er ikke sånn, men det var litt, det gjorde inntrykk. Og så kommer han og elsker Israel hele hjertet sitt, ikke sant? Det er så svære mann. Og han er jo så intens, og han er så dramatisk. Men så forteller han at vi må dra ned til løvehyttefesten. Vi må bare, det må man bare være med på. Man må bare få seg bunader og reise dit, ikke sant? Ja. Og så gikk jo jeg da 2 år på bibelskolen, for jeg tror det var allerede var bare begynnelsen av første år, ikke sant? Ja, så dette var jo lenge før du traff Jan, da. Ja, altså, kanskje et par år, ja. Og så gikk jo jeg 2 år på bibelskolen og ropte til Gud, send meg ut, og så plutselig så treffer jeg Jan, ikke sant? Eller han traff meg, og ja, det i hvert fall skjedde veldig fort, da. Og så på høsten, men kan jeg bare spørre deg, når du sier at han hadde en tanke om at de skulle gå i, under løvetfesten i Jerusalemsmarsjen i bunader, var bunader. Det noe han hadde fått ut fra 17. mai-togene? Ja, og det, at vi måtte ta med oss kostymene våre ned der, gjøre det. Jeg hadde aldri hatt en bunad, jeg drømte meg en bunad. Mamma syntes ikke noe om bunad, hun var sånn, litt sånn anti-bunad, mamma da. Så det ble lagt i hjertet mitt når jeg hørte han komme. Og så etter det så var det vel et brudd, og det var vel sikkert fordi at han bare, ikke sånn, noen ganger så når du går imot sånne ting som Oslo, altså det var ting som ble, så de bare ba og brøyt i åndeverden, som kanskje virker litt sprøtt, men som er tross alt en autoritet hvor du gjør ting, så skjedde det vel ting også, og så, det har ikke jeg så greit på, så det skal jeg ikke snakke om. Men i hvert fall så, jeg var ferdig på 2 år på, og traff Jan oppe på høsten, og så er vi sammen, plutselig så sier han, jeg hører, da var jeg forlovet med mamma Jan bare, jeg var forlovet, og så sier, jeg hører ånden sier, they say next year in Jerusalem, but I say this year in Jerusalem! Wow. Og 2 dager etterpå så var vi på vei til Jerusalem. Og da føk vi, og da leide vi bil, og var jo med på løvetiden, og kjørte rundt i hele Israel på en uke. Vi var fra toppen og overalt, ikke sant? Det var bare, ikke sant, masse energi, og bare fullt skulle se alt og oppleve alt. Du husker ikke cirka når det var? Jo, det må jo være, det er 26 år siden. 26 år siden, du verden. Så det, ja. Og det som var litt morsomt da, som jeg bare må ta med det hele, det var at vi var ved Jordan-elva. Ja. Og så, der tok jeg et bilde av han. For han stod en sånn blå skjorte og sånn. Og så når jeg kommer hjem, og så legger jeg disse tingene, så lager jeg et album av det, for jeg synes det var så stort å få være i Israel. Jeg synes det var fantastisk. Og så skriver jeg bare, det var jo ikke noe TV. Jan lagde jo radio, hadde jo lokalradio, som heter Radio Visjon, som gikk i Oslo, men vi hadde jo ikke noe TV. Jeg har jo hørt han snakke om at han hadde drevet med noe TV og noe lokalt TV, men det var ikke der. Nei. Vi var ikke der da i det hele tatt. Men i hvert fall så setter jeg det inn, og så det ut som han var sånn der reporter, vet du. Så her skriver jeg direkte, og her direkte Jan, direkte fra Jordan, der var. Og jeg bare, og det var jo så spredt, fordi de har jo talt til meg etterpå. Ja. Hvordan jeg så det, for etter det så har vi jo vært direkte, vi lagde jo ikke TV på den tiden. Nei. Jeg visste jo ikke engang hva han drev med, for jeg hadde jo ikke gifta meg, men jeg hadde jo ikke flyttet inn til Oslo, jeg hadde ikke holdt på med noe radio. Jeg visste bare at han drev misjonsorganisasjon. Og det skrev jeg jo her direkte fra Jordan Harva. Så det var, ja, og det, så tok det jo litt tid da, før vi kom ned der da, og da var jo, fikk jo Jan det for seg at han skulle, at Gud talte til han, og ha kontakt med Jan Wilhelm, og det tror jeg kanskje at jeg var med å inspirere til også. Ja. At Gud talte til han, at det, kanskje ikke den connection kom opp hvis ikke jeg talte. Nei, det skal du se, Inger. Skjønner du? Det er veldig ofte at ting starter med deg. For det. Men vet du hva? Jeg får et avbrudd her. Selveste Håkon Sengsvold er i TV-ruta.
Og jeg må bare si, Håkon Sengsvold, er det mulig? Kan jeg snakke litt med deg? Shalom! Shalom, shalom til Jerusalem. Fantastisk å treffe deg, da. Nå er vi så spent på hva dere har gjort i dag. Altså, i dag så har vi vært på Tempelhøyden. Det var det første vi gjorde. Og det har vært veldig mye trafikk i Jerusalem på grunn av Sukkot og alle menneskene som reiser ned hit og kommer opp til Jerusalem, både fra fjern og nær. Veldig masse mennesker i Gamlebyen, så det har vært litt sånn problematisk å ta seg fram faktisk med buss. Så i dag så måtte vi kjøre rundt og ned ved Getsemane, og så gikk vi ned trappene ned i Kedrondalen, og så opp til områder ved Hofer og Møkkeporten da, og gikk inn der og så opp til Tempelhøyden, og det var ikke noe kø eller noen ting, og det var veldig greit å kunne gå opp på Tempelhøyden i dag, og det var fantastisk å være der og kunne være med om det og proklamere Guds navn over det stedet. Ja, du må fortelle litt grann om den stunden på Tempelhøyden. Hva som rørte seg i gruppa, og hva som var høydepunktet der? Altså, vi gikk jo bare rundt der oppe og kunne peke ut saker og ting. Og som du sikkert vet, så støtter vi også dette her med Temple Mount Sifting-prosjektet, som tar vare på det materialet som har blitt gravd ut der, og som muslimene da dumpet ned i Kedrondal. Og det ligger jo massevis med løsmasse igjen oppe på toppen av Tempelhøyden. Ja. Slik at det kunne jeg liksom vise dem hvor dette her fortsatt går midt oppi dagene. Der kan man gå og finne alt mulig. Potteskår, mosaikk, marmor, alt videre. Sånn som har blitt brukt der opp gjennom historien, kan jeg si at det ligger der oppe. Så er det klart at å se på den gyllene porten fra innsiden, det er jo også en opplevelse der oppe. Og så er det liksom å gå opp på plateauet der hvor i dag Klippedomen står. Og som vi underviste litt om, så er det slik at denne her Klippedomen, der er mange som mener at tempelet sto eksakt på den plassen der da. Men det er også noen som mener at det stod litt til tiden. Så det er liksom litt ulike teorier rundt det, og vi vet jo ingenting egentlig om dette er 100%, men en dag så vil vi vite hvordan dette her skal løses hvertfall. Det er helt sikkert. Og så er det klart at en del av det som er der, det er også steiner og for noe da, som er nedlagt i bakken der, sånn, som er fra alle mot tid. Og da kan vi også tenke oss at på dette her så må også Jesus ha gått. Så det er klart, det er et veldig viktig område, veldig for jødene, veldig viktig et åndelig sentrum, kan du si, som står i senter for denne konflikten med islam og det som jeg føler er liksom Guds hjerte i tiden vårt. Så det var det vi gjorde først, og så dro vi tilbake igjen til hotellet, og gjorde oss ikke klart til å gå i Jerusalem. Og det er også et høydepunkt. Ja, det må ha vært et høydepunkt. Kan du si litt om din opplevelse av det da, Håkon? Altså, jeg har jo stort sett vært på jobb under veldig mange av disse løvemarsjene der. Men har likevel vært med på en del der. Og i dag så gikk vi jo ned med gruppa Sacher Park, og som var oppsamlingsstedet, og startpunktet for at vi skulle begynne på denne marsjen der. Så her var det jo massevis med afrikanere og folk fra alle kanter av verden, fra Sør-Amerika, det var fra Fjernøsten, og så videre. Så det var et lurveleve, når man skal bruke det uttrykket. Det var helt fantastisk. Og vi traff også en gruppe som var ledet fra våre kjente venner i Afrika-Israel-initiativ, og de tok det jo helt ut da, når de liksom synger og danser og priser Gud på sin spesielle måte.
Så det har vært veldig, veldig begivenhetsrikt. Og været i denne gangen var faktisk ikke så veldig varmt. Så det var faktisk veldig godt å kunne da slippe den heta som vi mange ganger har opplevd når vi har vært her nede under Løvetefesten og Jerusalem-marsjen. Mm. Og det er jo en bit å gå, så min skritteller i dag stoppet på 10 kilometer, oi. Så opp på 16 000 skritt så langt, hvertfall. Ja. Så det blir en del å gå. Ja. Men du, er det ikke så da at over 80 nasjoner og 3000 mennesker fra store deler av verden er med på denne gledesfesten, og kan ikke du beskrive litt hvordan det er på siden av gatene, der hvor jødene står og hilser oss og tar imot den velsignelsen som vi sprer, med flagg og det hele? Ja, så det er jo mange av de du sier som er står på slakt etter de gatene, og det å heie på dem, og de hakta med oss, at å ha en glad tid, betyr det. Det er jo liksom en måte å si hei på til dem høytiden. Og det er jo også en høytid hvor du skal være glad. Det står i Bibelen at du skal være glad for det. Mm. Det er et bud faktisk at man skal glede seg. Ja. Så, og det er klart, kommer da folk ut på gatene, og de gleder seg at de ser oss fra alle nasjonene, som er hei på dem og uttrykker sin kjærlighet ved at vi går gjennom denne her maten. Og er med og da velsigner dem på det. Og det var så mye smil og glede og for noen kjærlighet som rørte seg når vi, da vi kunne bevege oss gjennom hele Jerusalem i dag. Så det var en veldig, veldig god opplevelse å kunne møte jødene på denne måten. Så det må jeg bare si, det er helt fantastisk, noe som at alle sammen skulle være med og få oppleve. Mm. Og du, Håkon, jeg har lyst til å spørre deg også, hvordan er det med gruppa di? Jeg er veldig interessert i å vite, har det skjedd noen, hva skal du si, åndelige oppenbarelser, noe som skjer i samholdet, eller noe som har skjedd underveis som du har lyst til å nevne? Ja, altså vi har hatt en veldig herlig fellesskap, synes jeg da, så vi har et tapp på kvelden og sånn, og folk har vært med og delt hvordan de har opplevd dette her, og så videre, og noen har hatt bønneevner som de har kommet frem med, og noen kunne vittne om hvordan de har blitt helbredet, fordi at noen andre i gruppa hadde bedt for dem, og det er jo det som er liksom ærlig, når man kommer sammen, så kan man være med og betjene hverandre, og på den måten være med og oppfylle Guds velsignelse over oss selv for hverandre. Så det har vært veldig fint. I kveld så har vi også hatt et samling. Og da var det pastor Barf som besøkte oss på camp meeting i Norge. Tati og Oded Shoshani, de var hos oss og delte litt direkte til gruppa. Og det var også til stor velsignelse. Så jeg tror nok at alle sammen synes at det her har vært en korrekt, det er mitt inntrykk i hvert fall, og vi opplever bare fornøyde mennesker. Ja. Jeg tenker på dette skriftstedet, da, Håkon, hvor det står at den som velsigner Israel skal jeg velsigne, og den som forbanner Israel skal jeg forbanne. På hvilken måte kan du si at det jødiske folket som har stått langs gaten i dag har fått merke at vi kommer med velsignelse fra 80 nasjoner? Altså, den kommentaren som jeg fikk da, når jeg har spurt en del av dem, hva de tenker om dette her, så er det som første som er på en måte felles, det er jo dette her med den kjærligheten. At det er love, det er love, det er love, det er det de snakker om. Og jeg opplever det slik at alle blir berørt av denne kjærligheten, for det er det er liksom en gledesfest, og glede og kjærlighet, det er jo to ting å høre sammen. Mm. Slik at når vi kommer og sprer glede, og det er også et uttrykk for at vi er her, ikke bare for at vi har lyst til å gå noen kilometer i en marsj og vifte med flagg, eller gjøre noe annet, men vi er der for at vi vil velsigne Israel på en fysisk måte,
Og dette her tror jeg de kjenner inn i hjertene sine. Og det er det uttrykk på, for tilbake igjen til oss da. Det er kjærligheten vi setter størst pris på. Og det siste jeg tenker på, Håkon, som jeg har lyst til å spørre deg om, det er jo slik at løvetefesten, den skal feires gjennom hele tusenårsriket. Kan du ikke bare beskrive litt om den storylinen, at faktisk så skal vi alle frelste som lever i dag, vi skal feire løvetefesten i tusen år? Ja, så vi må hoppe til Zakaria 14 da, for å komme inn på det, og der står det jo faktisk at de nasjonene som ikke reiser opp for å feire løvetefesten, de kommer ikke til mot av noe regn, det vil si de kommer ikke til mot av velsignelse. Så det er jo et påbud faktisk på at vi må være med og feire løvetefest. Og vi har tjuvstartet litt, kan du si, da, ved at vi allerede holder på med dette her nå. Men det er jo klart, vi blir også velsignet av å være her. Det er jo en velsignelse å kunne være til velsignelse. Og jeg tenker jo også at det som vi opplever, det som vi ser, den gleden som vi opplever i hjertene til de jødene som står der på veien og så videre, det er noe som også setter preg på våre liv. Og på den måten så er jo vi med på å oppfylle dette allerede nå. Så får vi bare glede oss da til å komme, hvor Jesus har satt alt i rette stand, og vi kan råde med ham ut ifra hovedstaden som er her i Jerusalem. Det kommer til å bli veldig. Det gleder jeg meg med. Ja. Da, Håkon, vil jeg bare si shalom her fra studio. Jeg og Inger Hanvold sitter her og fryder oss over det du har å fortelle. Hils hele crewet og hele teamet, og så snakkes vi snart igjen. Nå skal jeg glede våre seere med mer musikk fra Jerusalem. Ja, Roy Halvorsen, du er med Visjon Norge til Israel. Hvorfor går vi på denne marsjen? Ja, i dag torsdag så går vi jo da en såkalt Jerusalem-marsjen, og det er jo da en solidaritetsmarsj som da vi har tusenvis av mennesker fra hele verden som går nå gjennom Jerusalems gater for å vise solidaritet med det israelske folk og for å la de forstå og se at de ikke står alene, men at de har masse mennesker som støtter dem. De er ikke den store djevelen som mainstream media vil ha de til å være, men de har vår støtte. Amen. Synes du det er gøy? Ja, det er kjempegøy. Det er jo tusenvis av mennesker også som har møtt opp i gatene, og vi hadde jo nesten store problemer med å komme gjennom gatene, fordi at det var så mye mennesker som trengte seg på, så vi i stedet for å gå 4, 5, 6, 7 i bredden, som vi normalt gjør når vi har plass, så fikk vi trengt igjennom en og en. En og en? En og en, så det var supertrangt, så det var nesten sånn at det begynte å bli litt sånn skummelt. Begynne å passe på tingene dine for fare for kanskje lommetyver og sånt, som også dukker opp i sånne sammenhenger. Men jeg tror det har gått bra. Amen. Og så har vi jo fått delt ut masse flagg. Så vi hadde med kona mi hadde kjøpt over 50 flagg, som vi har da delt ut til helst til de små barna. Da går vi bare videre i denne marsjen og fryder oss fra ende til andre sammen med alle de andre som er med. Ja, det var veldig moro å møte selveste Roy Halvorsen, som ble intervjuet av Ragnhild Angell der i Jerusalem. Det var faktisk fra 22, men nå tror jeg har Roy Halvorsen her på bildet. Hei, Roy! Shalom! Hallo, hallo! Shalom, shalom! Fantastisk å møte deg her. Du er så entusiastisk for Israel og det jødiske folk. Du var jo der i fjor, og nå har vi lyst til å høre hva som har spesielt rørt ditt hjerte under Jerusalemsmarsjen i dag? Det er vel det samme som rører meg hvert år. Nå har vi jo gitt flere ganger. Jeg har sikkert prøvd å tenke gjennom hvor mange ganger har vi vært her, og så hadde jeg blitt tatt på det eksakt. Det er ikke så veldig mange ganger, men hva som rører deg, det er jo alle de som faktisk tatt deg tid og anledning til å stå langt veien
hele, altså hele toget jo mange kilometer, føles i hvert fall mange kilometer langt. Og vi går flere kilometer gjennom i Jerusalems gater. Og uten at jeg skal signere på det, så hørte jeg på det i dag at det var 10.000 personer som hadde gått i toget. Så det jo veldig mange. Der tror jeg vi ble borte. Er vi der? Vi er her, vi. Hva betyr det rent personlig for deg, for ditt gudsliv, ditt åndelige liv, å velsigne jødene og det israelske folk? Det står jo i den store boken at den som velsigner Israel, skal Herren velsigne. Og jeg synes det veldig greit å være en del av den gjengen. Samtidig så er det jo utrolig fint å gå i dette toget. Du ser masse mennesker, du vinker til masse mennesker. Og mens vi går der, så folk vinker til deg og roper «Hello Norway! We love you! Thank you! Thank you for supporting us!» Og det er jo det som er egentlig viktig, kanskje viktigere enn hva jeg føler. Det er jo det at vi viser at vi støtter Israels folk, og at vi ikke står alene. Ja, det er fantastisk, Roy, å høre. Hvordan opplever du fellesskapet i gruppa? Er det en salvelse og et gudsnærvær når dere er sammen på de ulike stedene? Det har vært helt i år. Det er ikke så veldig stor gruppe, vi har bare 230 stykker. Men det gjør også at du kommer mye nærmere de andre deltakerne enn du har en gruppe som er så stor. Så det har vært veldig, veldig fint. Og vi har bedt for hverandre. Og har masse fine samtaler mellom utflykter og ikke minst for alle måltidene som vi har. Så det har vært veldig fint. Her bygger vi vennskap, vi bygger fellesskap, og vi får bryne oss litt på hverandre også. Og så er dere jo utrolig heldige da, Håkon, som har dette fantastiske paret som reiseledere, Kristina og Håkon Sengsvold. Hva betyr det for dere som gruppe å ha så stødige ledere som guider dere gjennom så mange dager i Israel? Altså, Kristina er jo et unikum. Hadde folk visst hva slags innsats hun legger i å organisere en tur som dette her? Altså, det er enorme forberedelser som skal til, masse ting som skal klaffe. Du skal forholde deg til masse andre mennesker som kanskje ikke er så flinke til å holde avtaler, og allikevel skal du få dette her til å klikke sammen i løpet av noen få timer en dag. Så Kristina er helt enorm på å få til det. Og Håkon, han altså vet Visjon Norge hvilken diamant de har der. Altså, han har så mye kunnskap. Det er jo bare å pirke bort i han, ikke sant? Og så begynner det å renne ut det ene gullkornet etter det andre, og sammenhenger og historier som jeg har ikke vært i nærheten av å høre før. Det er så gøy. Ja, men så bra. Veldig fint, Roy, å høre deg og se deg. Du må hilse resten av gruppa. Og så sier vi bare shalom her fra studio. Jeg og Inger Hanvold sitter her. Og så spiller vi litt musikk før vi får en ny prat. Ja, Annelise Thomsen, nå er jeg fryktelig glad for å se deg i TV-ruta ganske snart. Hallo, Annelise, shalom! Annelise! Ja, Inger og jeg sitter her og gleder oss over å få møte deg i Israel. Du er jo med og leder i bønn der under denne turen, Annelise. Men nå må du fortelle, har du vært med på Løvehyttefesten med Visjon Norge tidligere?
Ja, det har jeg. Jeg har vært med to ganger før. Og det må jeg si, det har vært fantastisk. Og hva er det som gleder deg spesielt denne gangen da? Jeg hører at det er mye fryd og fest i gruppa deres. Ja, det er et fantastisk. Det er jo ikke så mange, men vi er tett på hverandre. Og så kan vi snakke litt, og vi kan be på hverandre. Og så, ja, vi er jo i mange ting. Du har jo gått i Jerusalemsmarsjen i dag, Annelise. Og hva synes du er liksom høydepunktene? Hvordan opplever du det rent åndelig at du får lov å være med og velsigne jødene på denne måten? Jeg må si to ting. Når jeg så alle de menneskene rundt, så var det en bedrøvelse inni meg. Jeg tenkte, å, tenk om de opplever Jesus. Kan de se det på oss, at vi har noe, den levende Jesus, i oss? Eller var det fantastisk, men jeg hadde nøden, så mens jeg gikk, så gikk jeg bak. Ja. Så det var også høydepunkt. For mer kjærlighet får du til Israel. Jeg synes det har vært interessant. Også det at vi var på Gredemuren i dag og så alle de tusener av menneskene, og hvor strengt det var. Akkurat samme, så tenker jeg, Gud, du slår en englemur om oss. Det talte veldig til meg, hvordan ordet går i oppfyllelse. Og så at vi sto der og kikket utover alle de menneskene, for det var jo så fullt, så vi kom ikke inn til muren. Men interessant var det. Og så se alle de tingene. Det har vært høydepunkt for meg. Også det at Håkon har som visdom, innsikt inni ordet og historien. Det betydde også veldig mye. Så du kan se ordet på en annen måte. Så vi har vært både på Gredemuren i dag, gått opp utrolig mange trapper, og oppover på høyden, og så gikk vi denne turen, Jerusalemsmarsjen. Jo, det har vært en fantastisk dag, med mange, mange inntrykk. Kan jeg spørre deg, Annelise, tenker ikke du også at det er en sterk sammenheng mellom det å elske Jesus og elske hans folk, jødene? Jo, jo. De har kommet veldig, det har blitt sånn åpenbart for meg i dag, mens jeg gikk i Jerusalem-matchen. Jeg var så, inni meg så hadde jeg det ondt inni meg, akkurat bedrøvelse. Og så, men når jeg kom hjem, og så kom til dette samlingen i dag, så hørte disse vitnesbyrd fra disse to menneskene om at Gud, han plutselig åpenbarer og trofasthet og sin makt. Og han viser hvordan Gud gjør, reiser opp den svake som disse menneskene gjorde, hjalp mødre, og at vi kom bak på situasjonen i Israel. Så der har jeg fått mer kjærlighet. Hva vil du si da, Annelise, nå som du har sjansen til å snakke til de tusener av mennesker? Hva vil du si til de som enda ikke anerkjenner at Gud er trofast mot sitt land og folk? Jeg vil si, Guds ord går i oppfyllelse. Jesus elsker akkurat deg. Han elsker sitt folk,
Og det går så hurtig i oppfyllelse. Alt Guds ord, og Jesus elsker akkurat deg som ikke kjenner Jesus. Høytstående mennesker får lov å oppleve Gud nå på en helt spesiell måte. Og det er veldig, veldig sterkt å se hvordan Herren reiser opp professorer, og det ene og det andre Gud viser sin allmakt. Og frelser og løser og utfrir og kommer med sin frihet. Mm. Og da har jeg lyst helt til slutt, Annelise, til å spørre deg om noe ganske personlig. Gjennom disse dagene som du har vært med gruppa nå, kan ikke du dele en egen åndelig opplevelse som bare du og Jesus har hatt i disse dagene? Jeg vil bare fortelle, bare nå i aften, eller nå i kveld, innen jeg kom til denne samlingen nå til aften, så var jeg på værelse, så ropte jeg til Gud. Gud, tal inn i mitt hjerte, vis deg at du lever akkurat nå for meg. Og så kom jeg inn til denne samlingen, så hører jeg dette vitnesbyrdet, at en høytstående kvinne som hadde høyt utdannelse midt i sin karriere, da kom Gud og viste og åpenbarte seg for henne og gjorde et under. Mens jeg satt og hørte på henne, så løste Gud det byrden jeg hadde i mitt hjem. Og da viste han sin allmakt. Så det har vært helt utrolig godt for meg i dag. Enda jeg har sett det mange forskjellige steder, hørt historiske ting. Jeg har sett hva ordet sier, men akkurat dette trengte jeg en forløsning. Av Gud rørte ved denne kvinnen, så Gud rørte ved meg. Og så gjør han ikke forskjell. Nei, han gjør ikke forskjell. Han frelser også dem som skal høre på. Da sier Inger og jeg shalom en gang til her fra studio, Annelise. Det er fantastisk å se deg. Så godt at du er med alt du eier og har i denne gruppen fra Visjon Norge. Vi snakker snart. Shalom, Israel. Shalom, Annelise. Da setter vi over til litt musikk, og så skal jeg endelig få høre denne historien som Inger Hanvold har om Jan Wilhelm van der Hoven. Benjamin, jeg synes det er rasende gøy at du er med Visjon Norge. Du er jo ikke 15 år engang. Nei. Du er? Ja. Jeg er 13 år. Ja? Hva kom det seg at du ble med på denne turen til Visjon Norge? Nei, jeg fikk det for meg at jeg plutselig skulle til Israel. Og så spurte jeg farmor da, hun som står der nede. Ja. Det var jo uaktuelt, for det var langt ut på, det var lenge før høsten, ja. Så plutselig har det bare ordnet seg med at jeg fikk fri fra skolen, og at jeg fikk penger av tante, og så alt ordnet seg. Det var plutselig kommet til meg at jeg skulle til Israel. Ja, så bra. Plutselig sa far med hun fra Visjon Norge at jeg kunne dra med dere, og tante pengene, og mamma fri fra skolen der. Ja. Da tror jeg det er noe spesielt med deg, hvis du får for deg at du skal til Israel. Ja. Er du kristen? Ja, jeg er kristen. Jesus. Når ble du det? Jesus, ja. Nei, jeg har vel, mamma og pappa er vel også kristne, så jeg har vært det siden jeg var liten. Ja, fantastisk. Du er virkelig et strålepunkt her på turen vår, så tusen takk at jeg fikk prate med deg, så sier vi bare shalom, shalom. Israel. Ja, det var fantastisk å se Benjamin igjen, som fylte 13 år i Israel. Og sånn er det, vet du. Det var farmoren som hadde fått han med. Så det må du tenke på der hjemme, du som er besteforelder. Få med barnebarna til Israel og løve til festen. Og gjerne med Visjon Norge, da. Inger, vi var innpå. En reise, hvorfor hjertet for Israel, og hvorfor ta med, hvorfor dra til der. Og jeg tenker på hvor mange mennesker vi har hatt med til Israel. Hvor mange vi har tatt med. Og vi har tatt med alle de som ikke har kunnet reise noe sted i mange år. Ja. Så har vi fått lov til å gjøre det. Jan og jeg. Så har vi fått, ikke sant? Altså, med at vi fikk Visjon Norge og kunne være med og ta folk med ned.
noen dere er med og drar på tur, og så tar vi med alle de som bare sitter hjemme, og så er dere med på tur også, og får være med og få innblikk og få se, for det er klart, verden hater Israel, og det er et hat, og jeg må bare tilbake, med Jan Wilhelm, jeg skal ta det, komme inn på det, men jeg må, skal bare fullføre det, ja, gjør det. For jeg bare kjente det at det, når jeg da var i India, møtte denne mannen som er unge mann som jeg ble veldig forelsket i, men også andre rundt der. Ja. Så det som jeg har tenkt på etterpå, som de sa, det var at Jerusalem, det, altså, de hadde en sånn lengsel etter Jerusalem, og her var det snakk om folk som reiste, for de kom fra Boston, Miami, reiser rundt i verden, kunne være hvor som helst, fordi de hadde venner og hvor som helst, og oppreiste i USA og sånn. Og så ligger Jerusalem skrevet i hjertet. Og det gjorde veldig inntrykk på meg, og det tenkte jeg ikke på kanskje der og da. Det som også var, det var jo at vi kommer fra et land med fred, ikke sant? Vi har hatt fred, og så møter du noen, ikke sant? Når vi var små, så lærte jeg å synge Ven og Shalom Alachem. Det er Guds fred på skolen, i barneskolen. Ja. Så den kunne jeg, så jeg satt og sång den for dem, og de var helt sjokkert hvor jeg kunne den fra, og da kunne jeg fortelle den at jeg lærte om det, og lærte om Israel og Gud og Josef og altså Jesus og alt sånt, og kunne trekke inn det. Men du vet det, at det så man vet på en måte, jeg visste hvor Gud, før jeg ble frelst da, så visste jeg likevel hvem Gud var, hvor han var, hvor Jesus kom fra, hvor det var, fordi det hadde jeg fått inn på barneskolen, og sånn, men tilbake til det, blir frelst, får da Jan Willen servert hvor han preker, og virkelig, altså, og der tenker jeg dette her med å ha hjerte for, kjærlighet for, han har jo en sånn kjærlighet, og den kjærligheten som han hadde, dette intervjuet kommer i sin helhet, det er over 20 minutter, som kommer i morgen og Jana på. Men han forteller om den kjærligheten som han talte ut, den hørte Benjamin Netanyahu, og den rørte han så til de grader. Og den kjærligheten og den brand, den har han jo tatt med seg rundt når han har forkynt. Så jeg hadde jo det i mitt hjerte, og så ble Jan og jeg koblet, og Jan holdt jo på i Østeuropa, og var jo egentlig ikke noe opptatt av Israel, men det var jo veldig i mitt hjerte, og det, men plutselig så var det bare en kobling, så bare Gud talte til han at han skulle reise ned til Jan Willhelm. Og så var det jo året etter vi, som vi dro ned da, med og, etter vi startet Visjon Norge, og så ble det jo til at vi skulle bare, kjente at vi skulle være med og ta løvhyttefesten og være der, og ta med mennesker og filme derfra. Men jeg tenker på dette her tilbake til Jan Willhelm, så det, vi, han kom jo til Norge, for han elsker Norge, og han også opplever at Norge er et veldig spesielt kaldt å stå med Israel, egentlig. Og han var også 17. mai-toget, og så startet jo han sammen med Merv og Merla Watson, de startet Internasjonale Kristne Ambassade i Jerusalem. Og du vet det at han er jo en profet, vet du, og profeter, de ser de tingene som ikke er, og de som kommer og ser ting klart. Så han opplevde jo dette at det, løvehyttefesten, det er jo, som Håkon nevnte her, det er jo en fest som hører til i evigheten. Det er faktisk den eneste festen som blir igjen, altså i evigheten. Da forsvinner påske og pinse, for da er de oppfylt. Så det er jo løvehyttefesten, men den skal alltid feires til minne om den tid de var i utlendinghet. Og du vet det at han bare så det at vi må dra inn, vi må få de kristne til å komme dit. Og så så han også hvordan de gikk og marsjerte, og hvordan de på en måte feiret det da, og gikk, og da var det jo militær, og så kommer han til Norge og ser barnetoget vårt. Og så tenkte han, det må vi være med på. Om vi kan få lov til å gå, så han gikk og spurte om de kristne kunne få lov til å gå bakerst i det toget da, militærtoget, i Jerusalem. Sånn startet det. Og så ble det jo plutselig, ikke sant, og med Internasjonale Kristne Ambassade, som da fikk åpne rom i flere land, så kom de, og da gikk i klærne og begynte å bli inspirert til å ha nasjonalkostymer og sånn. Så dette med kjærlighet, jeg må si det til deg også, Inger, som jeg sa til Annelise, det er en sterk sammenheng å elske Jesus, og elske hans folk, jødene og det jødiske land. Ja, men det går ikke an, når, det går ikke an for... Hvordan skiller det?
Du kan ikke, altså, ordet ble gitt til dem. Når du reiser ned der, så er det jo, det er jo Bibelens land, det er jo ordets land. Altså, alt taler, du steder hvor du er. Men det er jo, men det er jo så, altså, jeg opplever jo veldig, fordi altså, du ser den nøden. Jeg husker jo det, og så gjorde jo inntrykk meg når jeg snakket med disse menneskene jeg traff inn i, den forkastelsen som man opplever. Og så tenkte jeg, så flotte mennesker, så vakre mennesker, så nydelige, altså mennesker som, men så ser du likevel, fordi de, jeg husker liksom, ja, men dere har krig, tenk at du snakker så fint om fred, og tenk at du kommer med et land som bare har fred, hvor du har fred med naboene, hvor det, naboland hvor det er fred. Og jeg tenker det at det, altså det bare gjør alle de sidene med det folket som er så forlatt. Og det, jeg tror det er et, altså det er jo vært kaldt å stå med dem og trøste dem. Trøst mitt folk. Altså, vi må være der og oppmuntre dem og fortelle at de er faktisk ikke alene. Og gjennom de tøffeste tiderne så er det jo nesten bare kristenfolket som har stått der nå de siste årene. Jeg tror jo det at de er jo så dyktige, samtidig som, det må jeg bare få lov til å si. Fordi noe av det som både Jan og jeg kjenner er noe av det mest oppmuntrende med å kunne komme dit, det er jo faktisk å se troen. Altså, Visjon Norge er et trosprosjekt, og i det øyeblikk vi putter fornuften inn, så går det gærent. Men vi må bare holde fast på tro, fordi det er i tro. Vi må holde tro til Gud, vi må ta et steg i tro, og vi må gjøre det han har gitt oss, og holde fast på det, fordi det er den eneste som behager Gud også. Men det er jo det vi ser der nede også, at de har fått en steinrøys. Jeg tenker på det, Astrid. Det er, og det slår meg hver gang, de har fått en stein, det er sand og stein, og ingenting, og nesten ikke noe vann, og bare fiender og skorpioner og slanger, altså både på dem, både fra naturens side i dyrerike, men også samme naboer som hater dem og som ikke vil ha dem, som bare vil ha dem vekk. Og verden, og likevel så har de bare overgitt seg. De skal stå, og de skal være der, og de skal plante. Jo, hva er det? Jo, det er noe som er skrevet i hjertet. Det er skrevet i hjertet, Astrid. Og når det er skrevet i hjertet, så kan du ikke løpe fra det. Du har kanskje lyst, men hvor skal du gå? Hvor skal du løpe? Og jeg tror det er også det vi er kalt å stå med i seg. Det er lagt ned i hjertet vårt. Og jeg opplever, jeg er hjemme når jeg er der. Jeg opplever meg hjemme. Jeg er jo ikke hjemme, men det er ikke altså, fordi min ånd, det, altså, Guds ånd er på en måte, det er jo utifra Sion. Det er, han har lagt sin ånd på det. Det er bare noe med det som bare er en velduft. Det kan jo være varmt, det kan jo være masse mennesker der, et eller annet, men det er noe spesielt. Og det er salvelsen, ikke sant? Det er velduften, det er Jesus sin velduft. Det bare drar deg. Og enten det så elsker du, eller så hater du det. Ja, det er sant det. Det er enten eller. Så jeg ser jo det når du har vært der nede, jeg har vært der sammen med deg noen ganger, så er du nesten som et nytt menneske, Inger. Du er på ditt aller gladeste, ditt aller tryggeste, og du sprer dette over gruppa som vi reiser i Visjon Norge, og du er til de grader entusiastisk. Og det med bare å si at det er en fryd å ha sett deg sammen med dine to barn år etter år. Og de elsker jo barna de jo. Ja, hva tenker du det har betydd for de barna dine? Enormt mye. Det bor jeg jo på sånn, kan ikke vi bare reise da? Jeg har jo fri. Ja, men på grunn av pappa, han kan ikke reise. Nei. Og så kom han hjem og så sa han, ja, de har fått tillatelse, men han hadde vel ikke helt det. Om han hadde fått fri til det, så kjente han at han er ikke helt... Nei. Altså, han må ta det med ro, han må trene og komme seg i farta. Men, og det er jo det samme som begge barna mine, de elsker å være... De elsker å være Israel, De liker seg der. Det er et eller annet som... Ja, nei, det er vel klart noe... Altså, det er jo klart, vi har reist dit hvert eneste år. Noen drar på hytte, noen drar på... Altså, vi drar til Israel, og de første årene dro vi faktisk to ganger, og de har jo hatt fantastiske, bare positive opplevelser. Vi har aldri hatt noen negativ opplevelse. Så mennesker sier, er det farlig? Er det utrygt å dra? Altså...
kan bare snakke om utrolige opplevelser, og vi har jo kjørt i skuddsikre busser og vært i området, men det er bare... I Judea og Samaria. Jeg elsker å si det. Fantastisk å være der hvor Jesus har vært. Hva vil du... Og der hvor Jesus skal komme. Der hvor Jesus skal komme, Astrid! Halleluja! Du, da kan jeg bare få... Du har massevis av tid. Nei, jeg bare tenker på denne lysestaken som vi har her, som står på veggen der, mot veggen. Og du vet, vi fikk laget den, Hege fikk laget den av en sånn som driver og lager det, som vi skulle bruke da i Kongenes konge. Ja. Gjorde den litt om, lagde den til en typisk menora, måtte sette litt sånn, fordi den var ikke helt sånn, men hun var jo så begeistret for denne lysestaken, og jeg var litt sånn, ja, men den er jo ikke noe tradisjonell menora, for jeg tenkte at inni det hellige, der må vi ha det tradisjonelt. Men du vet, en skuespiller kommer jo, men du må kanskje forandre hårsveis og klesdrakt, og sånn var det med deg nå. Men hvis du ser på den, så er det, og Hege er jo veldig på en måte, det ser det, for det er jo korset, og så hvis du ser, så er det et løveansikt. Hvis du ser det øynene på løvene, og så de kinna, og så den som går ned. Ja, faktisk. Ja, så er det en løve, og så tenker jeg, wow, det er en skikkelig profetisk lysestake. Ja. Det er løven av Juda. Amen, og han er mannen i korset, det er korset, men han er også løven av Juda. Og snart så skal han jo komme, og du vet, hvis vi snakker om Jan-Willem van der Hoven, for noe av det han brenner mest for, det er jo, han sier, Jesus kan ikke komme tilbake til Al-Quds, som araberne kaller det. Nei. Han skal komme til Jerusalem. Ja. Og han sier dette er en åndskamp. Mm. Det er en åndskamp hvor man prøver å bli kvitt i Jerusalem, og bli kvitt det israelske folket, og utrydde dem. Og det er Satan som står bak, som ønsker det, sånn at det ikke skal skje. Mm. For at han vet at når Jesus kommer tilbake, da er det over for evig og alltid. Ja. I hvert fall for 1000 år, og så for evig. Og du vet at det gjør han alt han kan for å hindre. Så du vet, noen ganger så glemmer vi, så ser vi liksom stykkevis og delt. Men noen ganger når folk har det profetiske, så har de et helt annet overblikk, fordi de har ørnens blikk. Ikke sant? En profet er jo som en ørn som svever høyt og ser, en ørn har jo det panoramautsikten, ikke sant? Og kan se, ikke sant, bytte sitt, kan se hva som skjer, mens alle som går der nede kan bare se i bakkekontakt, ikke sant? Og det er jo noe med det at vi trenger. Og derfor er jo dypdykke i ordet også be om, ikke sant, også få lov til å se, få åpenbaringer, komme inn i salvelsen, sånn at man kan se. Og jeg tenker på det, han er løven av Juda, han kommer tilbake, og den lille fargen, han kommer tilbake som kongenes konge og herrenes herre. Han kommer ikke ydmyk ridende på et esel. Nei. Du vet det at det, og det som er start med det, vet du, det er at det betyr fred. Ja. Og ri på et esel betyr, og fra gammelt oss betyr det å komme med fred. Ja, tenk på det. Det visste men jeg ikke. Men en som kommer på en hest. Ja. For når han kommer tilbake, neste kommer han på en hvit hest. Og det betyr krig. Tenk på det. Wow. Han kommer for å seire. Ja, kommer for å seire. Åh. Og da er det slutt. Da er det slutt. Og da kommer frykten. Og da må vi bare være rede. Så elsker vi den, så elsker vi den. Da er den bare kongen vår. Men du, verden, hvis ikke du har tatt imot Jesus, da er det... Da kommer knea dine til å skjelve, og hoftene går bare dirre. Ja. Og man blir matt og mo. Ja. Og så kommer en frykt som ikke er makken. Fordi da er det over. Ja. Og det er jo selvfølgelig over før det. Det er over når livet er over. Men det er noe med det at når han virkelig... Når han brøler, det står at Herren skal brøle fra Sion. Og det er jo som en løve, ikke sant? Han er løven av Juda, og det er klart når løven virkelig brøler, da var det, hva var det? Han fortalte, da kan dyra bare, da skjelver de, og da detter de fra trær og alt som er, hvis når de hører løvens brøl. Fantastisk. Jeg gleder meg også til å snakke litt videre. Vi skal bare ha litt musikk, Inger, men jeg vil gjerne at du skal ta oss med inn i din person for å lave denne fantastiske julekalenderen. Fordi at det handler jo om det samme. At du gjerne vil på en måte løfte fram Israel. Jesus og Israel.
og hele storyen her, og det må du virkelig ta deg tid til. Vi skal bare få litt musikk igjen fra Jerusalem, og så skal du få høre Inger Hanvolds skikkelig hjerteslag for Israel. Fantastisk gledes dansemusikk fra Jerusalem og Løvehyttefesten. Og det er glede her i sofaen. Jeg sitter her med Inger Hanvold. Og Inger, du må virkelig dele denne personen du har for kongenes konge. Ja. Du vet, jeg tror Gud egentlig har lagt alt ned i oss. Ja. For når man ser tilbake, som jeg sier, altså, så leder han hvordan vi skal gjøre ting og sånn. Og, men det er klart det at jeg ble veldig glad i Guds ord. Jeg hadde en fantastisk bibellærerinne også når jeg ble frelst, ja. Altså på bibelskolen. Jeg hadde jo vanlig bibelskolen, men så var jeg hjemme hos henne og hadde mye bibel, og hun viste meg Jesus gjennom hele Gammeltestamentet. Så heldig du var. Og, ja, å, ja, skikkelig altså. Ja. Ja, utrolig heldig. Og jeg følte meg så elendig. Å, da kom en god jente. Hva hun sa, vet du. Å, det er tullende bare. Tullende. Tulla mi. Jeg følte meg jo helt elendig. Men så mye, så når du ser rikdommen i Gammeltestamentet og ser Jesus i det hele, og du ser han, og jeg tror at jeg har fått en veldig kjærlighet til både Jesus og Israel. Mm. Og dette her med å få det inn, altså som en sånn julekalender, så var det også å dra Bibelen, altså dra historiene ut av Rom, ja. Ut av Roma, og tilbake til Israel og tilbake til Jerusalem. Mm. Og det gjør vi med kongenes konge. Det er jo å prøve å hedre og ta det tilbake til hjemlandet hvor det hører hjemme. Ja. Og det hadde jo ikke vært mulig om ikke vi hadde reist der i så mange år. Mm. Så hadde ikke det vært mulig å gjort det på samme måte. Så det handler jo om kjærligheten til Jesus, kjærligheten til Israel, kjærligheten til Gud. Mm. Han er Yahweh, han er Israels Gud. Mm. Det er jo det, pappa Gud er. Han er selve, det er hans land. Ja. Skulle ikke jeg da elske Israel? Ja. Han er jo min Gud, og da, han er Israels Gud. Mm. Og da må vi gjøre alt vi kan for å fortelle om han, og vise han frem og gjøre det. Ja. Og som du sa da, i skolen så lærte du Heaven og Shalom Aleichem. Ja. Og det er jo aldri hørt om i Oslo i min oppvekst. Og dette skjer ikke i skolen i dag. Så det er jo en fantastisk ting du gjør, Inger, med teamet ditt. At du rett og slett dramatiserer hele historien om Jesu fødsel og så videre. Men det er mye mer enn det. Ja. For det er veldig mye bibelundervisning. Ja. Fordi vi går jo tilbake til Biliams profeti. Ja. At en stjerne reiser seg av Jakob. Mm. Og kongespir skal ikke vike fra han. Og det er jo der også hvor løven av Judas stammer. Ja. Altså i den samme profetien da. Ja. Og det er jo alle profetorda som kommer når Jesus skal komme. Mm. Det er jo prester som diskuterer. Det er forskjellige ting. Det blir tatt opp i relasjoner, i konversasjoner som skjer der, i handlinger, gjenkjennbare historier som man kanskje har tatt litt ut av sin tekst, men å putte deg inn i en annen setting. Altså, ikke fordi at man har forandret historien, men fordi bibelske ting, og det skjer jo det samme. Ja. Det er jo det samme som vi opplever frelse og vitnesbyrd her, så kan vi snakke med en som er frelst fra Kina, eller Japan, eller Uruguay, eller ute i Australia, eller Alaska, og de kan fortelle akkurat det samme. Ja. Så det er jo noe med sånne gjenkjennelige ting som man, for å belyse Guds ord, for å belyse tankemåter, for å belyse ting som skjer, forskjell på det gode og det onde, forskjell på det som er sant, og det som er løgn. Mm. Og ja, så det er veldig mange sider ved kongenes konge. Det skjønner jeg. Og hva tror du folk flest vil sitte igjen med av de som virkelig følger med hele denne historien på TV? Hva vil summen være? Jeg tror de kommer til å ha det gøy. Ja, gøy. For vi har det så gøy. Men tror du ikke Jesus kan bli tydelig gjennom dette da, Inger? Ja, jeg tror Jesus blir tydelig. Og så tror jeg det at
Guds ord. Altså, Jesus er jo Guds ord. Mm. Han er jo ordet. Han er ordet. Ja. Og ordet ble kjød, står det i første, altså i Johannes første kapittel. Mm. Og han er jo hele ordet, og jeg tror det at... Ja. Jeg tror at mennesket kommer til å tenke, jeg tror at det er født i en stall, skrevet i stjernene, vismennes vei, hva de så. Altså at man begynner å tenke profetiene, ordet, motstand. Det er veldig mange ting som, mirakler. Mm. Det er jo mirakler, Maria sitt mirakel, Elisabeth, Zakaria som møter en engel, han blir helt stum, kan ikke snakke, nei, og åpner munnen først når han skriver Johannes på tavla. Mm. Så du synes det har vært gøy å holde på med det, merker jeg. Ja, det er. Selv om det har vært mye slit, så har du fryktelig moro midt oppi det hele. Ja. For du er midt i kallet ditt, du er jo kunstner, du er jo skapninger, det er jo en gave du har. Ja da. Og du jobber sammen med forskjellige folk som også har den samme gaven. Ja, ja da. Og midt oppi dette så er det en fest. Ja, det er, festen er når vi kan spille inn og se, altså settinger er kommet opp, alt scener er, altså inne, rekvisitter på plass, kostymer, skuespillerne, og så ser man det, og samtidig så blir det jo veldig, for det er jo historisk også, ikke sant? Ja, det var en sånn scene, bare når en av sønner til Herodes kommer inn og bare, hvor han da bare bruker Guds ord og sier, ja, men det er jo det faren min sier, ja. Og så blir det sånn, det blir levende, ja. og så begynner folk å tenke, mm. Så det er jo gøy å se det. Det er gøy å se de klarer å spille. Det er gøy å se at ting blir uttrykt, at det ser bra ut. Mm. Og det er klart, altså det blir sikkert masse kritikk, og også, det er jo sånn når ting blir ferdig, og at det ikke har vært gjort sånn. Tror du virkelig det? Det er alltid, jeg tror de som ser på det, det kommer an på hvorfor du vil se på det da. Ja. Men jeg opplever jo det at det er det menneskelige, altså ja, det er veldig mange forskjellige personligheter. Mm. Vi må huske at det er over 140 skuespillere. Oi, er det sant? Det var voldsomt. Ja, det er helt utrolig. Hvordan har du fått tak i alle de menneskene? Ja, jeg vet ikke hvordan man kunne tenke. Altså, man bare, du vet, det er jo sånn, men vi skal starte en satellittkanal som når fra Trysil til Stad og fra Nordkapp til Lindesnes. Det gikk vi og ba i 2 år, og Jan, vi hadde holdt på med lokal-TV. Wow. Og så plutselig så kjører man på, man vet jo ikke hva man gjør. Nei. Og man vet jo ikke hva slags prosjekt, og jeg tenker på hvor mye lass Jan har dratt, og han har pløyet, og sånn er det jo. Og sånn er det jo også med sånne prosjekter, at det drajobben er jo at du skal få det, du skal komme videre, det skal skje, man skal få ting gjort, man skal finne skuespillere som ikke er noen skuespillere, ja. Man må be til Gud, og så kommer det inn, ja, men det har jeg ikke noe tro på, men plutselig så bare blir det bra, og så blir det veldig gøy, og så har man forskjellige personligheter, og det er fascinerende, og jeg kan ikke annet enn å glede meg over det, og se hva Gud gjør, og at dette her nå tross alt er passert, at vi har over 60% av de scenene som skal spilles inn, og tenke på at vi også brukte noen år på å skrive og få igjennom, mens vi gjorde alt det andre da, så hadde Ragnhild og jeg satt oss ned innimellom og fikk skrevet og gikk og tenkte på, altså i mellomtida, altså mens vi skrev og gjorde, mens vi gjorde alt det andre, og brukte å skrive 24 episoder på over 20 minutter per episode, det er å skulle finne idé, altså, så det er jo klart, det har vært en lang reise. Den kom til meg 2015, ideen, og egentlig før. Oi, men så ble den kastet litt vann på, som jeg sier, og så ble det litt kjølig, og så dukket det opp igjen på morgenen, jeg våkna på morgenen på Hallingskorvet. Men dette er jo også for å dra ting tilbake til Israel. Mm. Det er for å vise det, ikke sant? Så vi skulle inn i det halve helligste, så jeg tenkte, jeg kan ikke, når den lysestaken da kom og var ferdig, så tenkte jeg, men jeg kan ikke bruke den sånn, for den er utradisjonell. Mm. Selv om du ser at det er 7, og flotte 7 lamper, og gammeldags oljelamper, som vi fyller med olje, men det er litt vanskelig å bruke det på studio nå. Men
Og, men at du har den tradisjonelle greien, og den her er litt sånn kunstnerisk laget, ja. Men plutselig så er det bare korset, og så er det en løve, ja. Og så tenker jeg, det er fordi han kommer. Ja, han kommer. Fordi han kommer. Mm. Han kommer. Han kommer. Han men kommer den kunne ikke være inne i det hellige, sånn som den var. Nei. Fordi den åpenbaringen var ikke der. Det skjønner jeg. Den åpenbaringen hørte ikke. Ja. Nei, men sånn er det. Og det er jo ikke det. Og den tradisjonelle menora vil jo fortsatt være den tradisjonelle menora, men dette er jo en helt annen type ting. Ja. Ja. Men Inge, det startet jo for lenge siden da med en visjon og en drøm som var født av Gud. Ja. Og så har du kommet dit du er i dag. Hvordan henter du inspirasjon til den videre reisen til deg ferdig? Hva gjør du? Det er bare å be. Det er bare bønn? Det er bare å be. Be å lese Guds ord. Ja. Altså, er det klart, så tenker man jo gjennom ting, og så får noen... Altså, vi har jo gaver til... Altså, så det er jo en blanding, men det er jo, man tenker og man, ikke sant, og så man har litt sånn brainstorming, og man tenker og sånn, så, men jeg tror jo alt i alt så kjenner jeg jo at veldig mye blir downloadet. Ja, det kan jeg skjønne, for sånn er du. I mange ting, så hører du fra Gud, Inger, og bare står på med det du får. Så det skal bli veldig, veldig spennende. Det er mange som gleder seg til. Jeg legger merke til at jeg har truffet mange av skuespillerne. Og de synes det kan ha vært hardt å stå der time etter time, men liksom summen er at de har hatt det fantastisk. Dette har vært uforglemmelig, og dette er de så takknemlige for å være med på. Det er en fin atmosfære midt oppi det hele. Ja, det er jo det. Ja. Det er jo gøy. Ja. Kan du ikke si noe annet? Det er gøy, det er hardt. Arbeid, altså det er jo lang tid, det er jo klart det, og jeg mener, regissøren er dyktig, altså det er bare sånn, han er scenograf, og det bare å dra det gjennom og ha lang erfaring, og er jo egentlig en skole for oss også, da, ja. Som ikke har den bakgrunnen i det hele tatt, så er jo mange av oss, vi er jo på skole, jeg opplever at jeg er på skole og lærer ting jeg aldri hadde tenkt på, og det er sånn, det var en sånn her nå, for da var det Zakaria da, som var Jan Hanningdal, han kommer ut, og så skal han spille, han har møtt en engel, som har gitt han det gledesbudskapet, at de som er så, eller sjokkerende budskap også, at de som er ferdige med den tida, hvor du ikke kan forvente å få barn mer, så sier han, dere skal få et barn, og dere skal kalle han Johannes, som heller ikke var vanlig, for det var ute av tradisjon det, for det hadde ikke noe med, fordi den familien så skulle man hete, kalles opp etter faren liksom, sånn, så man kunne ikke bryte det, og så kommer det, og det er en engel, og han blir helt stum, for han tror det ikke med en gang, han kan ikke tro det er mulig, selv om det er en engel han ser, og så blir han stum, og så skal han jo gå ut, og der venter jo andre på han, og så bare så skal han spille stum. Hvordan ville du spilt stum hvis du skulle prøve å uttrykke det? Hva ville du tenke da? Hvis jeg skulle spilt stum? Nei, men du tenker at den scenen da, så tenker jeg, ja, men da må, at man må liksom prøve å ja. Snakke med språk, kropp, ja, ja, ja. Men så sier han som sier selv, ja, men det er ikke det scenen handler om. Nei. Det er det sant. Så det jeg tenker på, det er så mange, det er veldig mange sider ved en sånn innspilling, ja. som er så berikende, og som du lærer så mye. Så, ja, for det er jo sant. Scenen handler jo om at han har opplevd så mye og sett en engel, og han har fått et budskap, så om han kanskje var i stand til å snakke, så hadde han ikke klart å sagt et ord allikevel. Nei. Og hvordan skal han klare å uttrykke det? Jo, det er jo ikke at han kommer til å prøve å snakke. Nei. Men det er bare å, så du vet at det oi, det er å gå inn i uttrykk og sånn, så det ja, nei, det er veldig lærerikt. Jeg hører at dette her har mye med kunst å gjøre, og med dramatisering og historie, og jeg gleder meg voldsomt. Men Inger, det er mange som har fulgt sendingen så langt i kveld, som kanskje ikke kjenner Jesus, og som heller ikke har kjærlighet til Israel. Men kan ikke du nå snakke til folk der ute, Inger, om hvordan de finner veien til jødenes konge, til kongenes konge og synderes venn? Amen. Ja, kjære Jesus, himmelske far, jeg bare takker deg og priser deg og lover deg, Jesus. Bare slå det nå, bare.
Jesus, du vet det at man kan møte mange, og mange mennesker leter etter kjærligheten. Kanskje du der ute, du leter etter kjærligheten. Og kjærligheten gjennom, mellom mennesker, ja, den er sviktende. På et eller annet tidspunkt, det er sant, så svikter den. Mm. Og det, men Jesus, han svikter ikke. Nei. Han er der alltid. Mm. Han elsker deg like mye, uansett. Mm. Uansett så er han der. Han, fordi han er Gud, fordi han er full av kjærlighet, og fordi alt, han bare, det er så merkelig at han skal elske oss. Vi er jo, han kaller jo en gang Jakob, altså da som Israel da, som fikk navnet Israel. Han sier, Jakob, du usle makk. Mm. Altså mark, altså makk. Ja. Du er ingenting, du er bare jord, du er støv. Altså det er makk, det er jo ingenting. Nei. Ja, det er vel støv? Ja. Og likevel, tenk deg at Gud elsker støv. Jesus elsker oss selv om vi er støv. Og han er så fantastisk og han har herlighet. Mm. Og den kjærligheten, den er mye sterkere enn all menneskelig kjærlighet. Vi trenger hverandre. Vi trenger menneskelig kjærlighet. Vi trenger å oppleve det. Men den kjærligheten som han, den bare går, overgår all forstand. Mm. Og han, hvis du åpner hjertet ditt og sier at, at livet ditt er begrenset, og du, når liksom drømmen om den store kjærligheten, ja, men Jesus, han er prinsen på den hvite hesten. Han er ikke prinsen, men han er kongen på den hvite hesten. Han er drømmeprinsen. Han er den som bare kan fylle deg med all fred, kjærlighet, glede. Forløs det som ligger i hjertet ditt. Forløs livet ditt. Gi deg nytt mot, ny tro. Jeg mener, kjære Gud. Jeg må, hvis jeg skal være ærlig, jeg hadde så kjærlighetssorg, Astrid, at jeg ville dø. Er det sant? Jeg hadde så kjærlighet at jeg ville dø. Jeg tenkte faktisk på, jeg var i natt, da tenkte jeg, nei, nå bare kjører jeg ut til Breviksbrød, og så bare hopper jeg ut derfra. Og da, men da hadde han ene broren min da, da han allerede begynt å be for meg. Mm. Og jeg tror at det gjorde noe, så kjørte jeg hjem til mamma i stedet for, så sa jeg, nå må noe snu. Mm. Og da var det noe som snudde, da bare ventet jeg da om og begynte å gjøre noe. Ja. Men du vet, og det er mange mennesker som sitter og har knust kjærlighetssorg. De har kanskje mistet mennesker i livet sitt. Men så plutselig så kan Gud ta det bort. Mm. Og han er levende, vet du. Og så gjør han det. Han kommer inn i livet ditt. Når Jesus kommer inn i livet ditt. Ting som du tror, altså som du sitter fast i. Ting som du tenker at, åh, jeg kan ikke leve uten den. Eller du savner den. Eller du har ødelagt det, og du får ikke til ditt. Eller da. Når Jesus kommer inn, så kan han bryte alt sammen. Og så blir alt nytt i livet ditt. Fantastisk. Du kan ikke si nei til Jesus. Du må bare si ja. Ja, men for det er et eventyr som venter deg der fremme. Mm. Jeg mener, det har jo aldri vært kjedelig. Jeg har hatet og kjedet meg hele mitt liv. Men det blir i hvert fall aldri kjedelig etter jeg møtte Jesus. Og da, Inger, har jeg veldig lyst til å spørre om du kan lede mennesker der ute som vil ta imot Jesus til å gjøre det nå. Kan du be, og så skal jeg be etter deg sammen med de tusener av mennesker. Takk, Jesus. Og vet du hva, du kan sitte der du sitter, kanskje du kan gå ned i kne, bøye deg, gjøre hva du vil, bare løfte hendene, spiller ingen rolle, men bare si, Jesus, jeg ber om at du skal bli synlig for meg akkurat nå. Jesus, jeg ber om at du må bli synlig for meg akkurat nå. Så levende som jeg hører deg, at noen forteller om deg. Så levende som jeg hører at noen forteller om deg. Åpenbar deg for meg, Jesus. Åpenbar deg for meg, Jesus. Kom inn i hjertet mitt, Jesus. Kom inn i hjertet mitt, Jesus. Frels meg, Jesus. Frels meg, Jesus. Gjør meg, fød meg på ny. Fød meg på ny. Gjør meg levende. Gjør meg levende. For deg. For deg. Og dø for denne verden. Og dø for denne verden. Skap i meg. Skap i meg. Et rent hjerte. Et rent hjerte. Og fyll meg. Og fyll meg. Med din hellige ånd. Med din hellige ånd. Åpenbar ditt ord for meg. Åpenbar ditt ord for meg. Så jeg kan se mer og mer av deg. Så jeg kan se mer og mer av deg. I Jesu navn. I Jesu navn. Og takk, Jesus. Takk, Jesus. For at ditt blod. For at ditt blod. Vasker meg ren. Vasker meg ren. Og at jeg nå er fri.
Og at jeg er fri. Fra synd. Fra synd. Fra fortid. Fra fortid. Og at jeg kan starte på nytt. Og at jeg kan starte på nytt. I Jesu navn. I Jesu navn. Amen. Amen. Yes. Inger, tusen, tusen takk for at du var min gjest i en så lang periode. Det var veldig godt og oppmuntrende å få kjenne hjerteslagene dine, både for Jesus, for Israel og det jødiske folk. Tusen, tusen takk, og Gud vil signe deg videre i ditt store arbeid med Kongenes konge. Tusen takk. Så dere kjære seere, dere får lytte til litt musikk før dere skal få snakke med sjefredaktør Trine Overå Hansen direkte fra Jerusalem. Ja, fantastisk med all denne gledesdansen og sangen fra Jerusalem, fra løvetefesten. Vi fryder oss, og jeg gleder meg til neste år. Da skal jeg være med Visjon Norge til Jerusalem. Det er iallfall min store bønn. Jeg håper at jeg har med meg sjefsredaktør Trine Overå Hansen fra Jerusalem. Nei, men der er det, Trine! Shalom! Shalom! Hører jeg noe lyd fra deg? Ingen lyd? Nei, men jeg kan snakke, så kanskje lyden kommer på. Jeg ser at du snakker, Trine. Jeg ser at du snakker, men jeg hører ikke hva du sier. Så kanskje vi må vente litt, eller hva gjør vi for noe? Iallfall så var det kjempespennende å høre på deg her om dagen, Trine, når du hadde et strålende innlegg fra Jerusalem. Men fortsatt hører jeg ikke deg, og da gjør heller ikke våre seere det. Så jeg tror vi må ta en ørliten pause, rett og slett. Jeg tror vi heller må sette over til musikk, og så skal vi få ordnet dette. For Trine, altså, hun har gull i munnen. Ja, da skal du bare se at nå har Trine Overå Hansen fått både munn og mæle. Shalom, Trine! Ja. Ja, endelig fikk jeg høre stemmen din. Du, det var fantastisk å høre deg her om dagen med et strålende intervju fra Jerusalem. Og nå er jeg så spent. Skal du snakke om Jerusalemsmarsjen? Ja, vet du hva? Det var fantastisk å være med på. Det er jo alltid en folkefest, dette med Jerusalemmarsjen her i Israel. Og i år så var det rundt 4000 kristne som gikk denne marsjen. Og det tallet det fikk jeg fra David Paulsen, som da er fra ICJ. Og han sier det at det halvparten av delegasjonen var fra de, og ellers så er det selvstendige grupper som kommer fra ulike organisasjoner. Og vi snakket også med en del som har kommet her på egen hånd for å være med på denne her fantastiske dagen, der kristne fra hele verden viser at vi støtter Israel. Vi står med dem, vi er ikke alene. Vi velsigner dem. Vi sier dette Chag Sameach, og vi sier shalom. Og vi utveksler gaver og smil og klemmer. Og jeg snakket blant annet med en norsk dame som sa det at noen av de jødene hun hadde vært i kontakt med, de bare begynte å gråte, bare fordi hun sa til dem at hun bare sa vi støtter dere, vi er glad i dere. Og så ble de helt rørt. For de er ikke vant med dette. De er vant med hat fra sine omkringliggende naboer. De er vant med hat fra disse palestinaraberne i selvstyreområdene, fra Hamas og Islamsk Jihad. De er utsatt for krig og terror. Og vi ser det samme dessverre med disse uendelige fordømmelsene fra FN og andre internasjonale organer, der man anklager dem for krigsforbrytelser når de ikke gjør annet enn å prøve å beskytte seg sjøl. Så dette er en dag der de ser noe annet fra verden rundt seg. Det er ikke bare mennesker som hater dem. Vi trenger ikke bare å tenke på hvordan de skal beskytte seg, hvordan de skal bevæpne seg for å overleve. Men det er faktisk folk rundt dem som også støtter dem og står med dem. Og dette er en dag der vi virkelig viser dette. Så det er bare nydelig å se alle jødene som står langs gjerdene. Og de er så takknemlige bare for en hilsen når vi går forbi.
Så fantastisk, Trine. Og jeg tenker på de som på en måte heier på erstatningsteologien. Gud har forkastet sitt folk, og nå er det bare vi kristne som teller. Men denne løvtefesten og Jerusalemsmarsjen sier noe ganske annet. Ja, altså, da, hvis ikke man tror at Gud har en plan med jødene, da kan man jo tenke at Gud kan ombestemme seg med oss kristne òg. At de løftene han har, de bare varer en viss tid. Og så hvis han ombestemmer seg, så forsvinner de. Så det at, og det, dessuten så er Israel og jødene et bevis på at Guds ord er sant. Fordi at de oppfyller profetiene med sin tilstedeværelse. Med at de fyller landet. Med at de får ørkenen til å blomstre. Og vi ser disse her, mange av de ortodokse jødene som bor i de farlige områdene. Der blant annet Oslo-avtalen har sagt at de ikke har lov å bo. Der bor de og blomstrer, selv om de vet at verden hater dem for at de bor der. Og de vet at de er utsatt for terror fra sine nærmeste naboer. Men de er med på å oppfylle Guds ord. Og de kjenner på velsignelsen med å bo der. Jeg har blant annet hørt en tale av en mor til et terroroffer. Det var en terrorist som kom inn om natten og knivstakk gutten hennes, og han døde. Men så likevel så sitter hun der og så forteller om sorgen, om hvor grusomt det var. Men så sier hun, vi er så velsignet som får lov til å bo her i dette landet som Gud har gitt oss. Så det er bare en sånn utrolig tro på Gud, og de viser at de stoler på han, og de er takknemlige, og de har en evighetsperspektiv over det som skjer i Israel. Og jødene, de kan dette med å glede seg. Altså, løvetefesten, så har de påbud om å glede seg. Bibelen sier at du skal glede deg, du skal samle inn høsten din, du skal få alt i hus. Og så førstegrøden og alt, og så skal du glede deg. Og sammen med dine venner og din familie, og dette gjør jødene. De feirer dagen lang og utover natten. Og nå sitter jeg her rett over Ben Yehuda Street, og det er sånn støy at du aner ikke. Og det går langt utover natten, og det er hver kveld. Og jeg har sånne her e-pods som jeg har i ørene. Og de må jeg ha om natten òg, ellers er ikke det ikke sjanse for å sove. Og de er ute med barn og hele tiden, og det er et sånt liv å leve. Og all slags musikksjangre. Masse folk i gatene. Altså, det å bo på hotell sånn som jeg gjør nå, midt i Jerusalem, da ser du virkelig hvordan jødene gleder seg og feirer og fester. Og det er ikke sånn som vi av og til ser i Norge med alkohol, og at det er det som er viktig. Neida, det er det å komme sammen, lese Guds ord, det er å være med Vestmuren og be. Og det er det som er høydepunktet, og det er bare nydelig å se. Ja. Trine, helt til slutt så må jeg spørre deg, kan ikke du si noen ord nå på tampen til de som enda ikke forstår at Israel er Guds hellige folk, at frelsen kommer fra jødene, at det sitter en jøde på tronen? Hva vil du mane dem til nå i kveld? Gi en appell. Altså, jeg vil bare si det at du sa det jo egentlig veldig fint, Astrid. Jesus var jo jøde selv, så hvis vi tenker at han er vår frelse, så kan vi i hvert fall ikke være imot jødene. Men det som vi ofte blir utsatt for i landet vårt, det er en vanvittig propaganda som ikke forteller sannheten om Israel, og som fokuserer veldig på det som er negativt. Så det som jeg vil oppfordre til, det er å komme ned her. Bli kjent med jødene, bli kjent med landet, se hva som foregår. Så ser du det at det skjevstilte bildet som vi får i media, det stemmer ikke. Og Gud har sagt og lovt i sitt ord at vi skal velsigne jødene, og så skal vi selv bli velsignet. Så det at det er en evig pakt som han har med sitt folk, og vi har fått lov å bli podet inn på det treet. Og når det står at når de kan bli hogget av, så kan vi bli hogget av. Så vi skal ikke rose oss. Fordi at vi skal være ett i Kristus, og det er det som er målet. Og jødene er det eneste folket som er lovet at alle skal ta imot Jesus. Ja.
Fantastisk. Så det er sterke løfter, og det står også løfter til oss som enkeltpersoner, som nasjoner, at den velsignelsen som Gud har gitt dem fra Abraham, Isak og Jakob og opp igjennom alle generasjoner, og vi ser det i dag, hvordan alt oppfylles. Det er de som velsigner alle andre nasjoner med sin kunnskap, med sin innovasjon, med sitt pågangsmot. Den lille nasjonen, og denne velsignelsen, den har vi som kristne fått del i. Og det skal vi være så ydmyk og takknemlig for. Trine Over Hansen, sjefsredaktør i Norge i dag. Vi heier på deg, og vi takker virkelig for dette fengende intervjuet vi fikk ha her. Vi sier bare shalom Israel og shalom til Trine Over Hansen. Så snakkes vi. Da tusen takk for at du var med. Ja, da tror jeg vi skal ha enda mer musikk før du får møte Martin Glein, som er assisterende redaktør i Norge i dag. Gunnar, så fint at vi er sammen her på Oljeberget. Kan du si litt om atmosfæren og hva du kjenner på ved å stå her? Ja, det kjenner du bare på det at her dro Jesus opp og så kommer tilbake på samme plass. Og det ser vi frem til. Men vi skal være med på noe helt annet før. Bortrykkelse. Og så skal vi komme sammen med alle de hellige på Oljeberget. Og det ser vi frem til. Ja. Ja. Det blir det store. Det blir det store. Det er godt at vi venter på det. Ja, det. Og hva tenker du når du ser den forferdelige moskeen? Skal det ikke skje noe nytt der? Det skal nok bli et tempel som skal stå der i stedet. Det, amen. Det, moskeen skal bort. Ja. Tror vi. Det tror vi. Ja. Og så sier vi bare shalom Israel. Ja, det gjør vi. Ja, det var faktisk veldig moro å treffe igjen han, altså, som jeg intervjuet der. Det er helt gledestrålende å høre på denne fantastiske entusiasmen for Israel og det jødiske folk. Jeg tror vi skal få en ørliten prat med Martin Glein. Han er jo assisterende redaktør i Norge i dag. Shalom, Martin! Shalom! Nå er det lenge siden jeg har sett deg, i hvert fall mange dager. Og så gøy at du kunne være her i studio med oss. Jeg har så lyst til at du skal fortelle våre seere høydepunkter fra din tid der. Og jeg har mange høydepunkter. Men jeg har opplevd noe nå som er personlig. Marsjen og krydene. Det er dårlig lyd, jo. Det er jo så dårlig lyd. Nei. Er det dårlig lyd? Vi hører jo ingenting, og bildet står stille. Ja. Jeg har gått inn her marsjen og koset meg. Og så møtte jeg en sånn liten gruppe på en sånn antivisjonær organisasjon. Hører dere meg? Ja, nå hører vi deg. Nå hører vi deg, Martin. Ja. En sånn gruppe på antivisjonær organisasjon som stod og demonstrerte opp. Det var flere unge gutter som tok der. Der det stod, vi er mot visjonær. Og etter marsjen så gikk jeg og snakket med dem. For de var imot visjonering. Og da snakket jeg for ikke at kristne fant. Vi må få ordnet det. Og vi ønsker å få bli i landet vårt. Og ikke splitt blant folk. Nei, jeg snakker litt med Ben. Og så fikk jeg høre dere meg. Lyd her, men jeg håper du er klar om en liten stund. Så kommer vi tilbake når vi har fått fikset lyden. Og det går bra, vi gleder oss til å høre deg. Vi får bare si shalom så lenge, og på gjenhør om en liten stund, Martin. Ja, men det, sånn er det, vet du, i livet nå, og Bente og Harald. At det går opp og ned, og noe går på vranga, noe går på skjeve, men Gud er like god. Ja, ja, det er det han er. Og så får vi ta det som det kommer og ja, være glad. Det er helt sant. Ja. Og det som gleder meg ved å ha dere som gjester her, det er jo at dere begge har vært med Visjon Norge til Israel. Mm. Det har vi. Ja, og kan jeg spørre deg da, Harald, hva er det som har gjort mest inntrykk på deg ved å være der nede? Jo, det som gjort mest inntrykk på meg, det var liksom en klagemur, synes jeg. Åh? Ja.
oppleve den, hva skal jeg si? Ja, jeg synes det var spesielt. Ja, fikk du stå der og be? Ja, der fikk du stå og be og klage litt. Og, ja. Og så, ja, så går marsjen også da, Jerusalemsmarsjen. Du gikk den, eller? Ja. Ja. Et stykke i hvert fall. Et stykke. Ja, du, der var det fest og glede. Ja, der var det full fart. Og massevis av fargesprakende kostymer. Ja. Oi, oi, oi. Ja. Ja. Tror du jødene som sto langs siden på gaten der fikk oppleve at vi kom for å velsigne dem? Ja, for de ropte og skrek om Norge. Og, ja. Altså, de forsto at vi var norske. Og de viste, ja, var veldig... Det var gripende. Ja, det var gripende. Ja. Og Bente, du har vel mange gode minner. Hvem vil du nevne høydepunkter for deg under Visjon Norge-reisen? Ja, altså Jerusalemsmarsjen var jo veldig spesiell. Mm. Jeg synes det var gripende å se alle menneskene som deltok. Men jeg synes også at det var gripende å se alle som sto ved siden av det jødiske folket, ja. Og som var så takknemlige og rørt, egentlig, ved å se at vi støttet dem, og viste vår kjærlighet da, og velsignet dem med å være der. Ja. Og så syntes jeg også det var så flott med det at det var mange som hadde med seg godteri, vet du, til småungene. Ja. Og hvor glad de ble, og de jublet og hoppet, vet du, av glede når de fikk en kjærlighet eller en sjokolade. Og flagg fikk de også. Og flagg, ikke minst. Og jeg sa til Harald, hadde jeg visst det, at vi kunne gi bort litt mer sånn godteri, skulle jeg tatt med meg en hev i kofferten. Men det tenkte jeg ikke på, vet du. Nei, så det synes jeg var veldig gripende. Og jeg synes det er veldig flott at vi som kristne kan være med på den måten å vise vår kjærlighet. Ja. Mm. Og er det ikke sånn, Harald, at det er viktig for Gud at vi velsigner Israel og det jødiske folk? Ja, du vet, det er veldig viktig at vi velsigner det jødiske folket. Ja, ja, det er det. Så det er jo... Har du alltid hatt en kjærlighet til Israel, du som er en gammel berka maranata? Ja, jeg har alltid hatt det. Har du det? Ja. Og det er ikke alle som har hatt? Nei. Fikk du med det ganske tidlig i livet, du da? Ja, jeg fikk meg ganske tidlig, for jeg hadde noen tanter disse tantene, som fortalte meg om Israel og det. Men de hadde aldri vært der, dem da. Nei. Men de hadde den veldige... Ja. Veldig troen der, og fortalt, og særlig fra Bibelen, og det sa om Israel. Ja. Så dem, og alltid så ba dem, når vi ba, så ba dem alltid for Israel. Du verden. Ja. Og så vil jeg jo tro at når du gikk i Maranata, det var jo en skikkelig sånn der, hva skal du si, karismatisk og jublende forsamling, var ikke det alltid Israel også, var ikke det alltid en hovedsak for det Maranata-folket? Jo, det var det. Det er spesielt. Ja, det var spesielt. Det er kanskje derfor de har vært så velsignet. Ja. Og forhatt. Ja, og forhatt, kanskje. Ja. Ja, det er helt sikkert. Og du, Bente, når i livet var det du fikk denne brannen for å elske jødene og Israels folk? Du, jeg tror det kommer samtidig som vi blir frelste. Ja. At vi blir poda inn på grenen, liksom, eller vintreet, da. Mm. Og for jeg fikk en kjærlighet til Israel, da. Og så hadde jeg også en tante, det er rart med disse tantene. Disse tantene, ja. Ja, og hun altså hadde bøker om Israel, og var så opptatt av å velsigne Israel. Mm. Og bestemte seg for faktisk at hun skulle reise ned til Israel og jobbe som frivillig sammen med en venninne når hun ble pensjonist. Så hun levde liksom veldig med dette her med at Israel som Guds folk, det var så viktig å støtte Israel. Så det,
Det er noe jeg har fått med meg, altså. Ja. Kunne du tenke deg å reise tilbake hvis helsa holder og Gud røyer? Å, oh, ja. Kunne reist i morgen, jeg, for den saks skyld. Ja. Og det var jo spesielt, Harald, å reise med Misjon Norge, for du var liksom en gruppe som var veldig varetatt av, reiseledere. Ja, det var veldig fint å reise med Misjon Norge. Ja. For det ble jo en, sånn som du sier, en gruppe, da. Mm. Så vi hadde jo samlinger, og ja, det var jo veldig fint. Det var det, altså. Det var det. Og det var jo det var der spesielt. Vi ble kjent, Tom, ja, og jeg med dere to. Ja. Det var faktisk første gang jeg så dere, tror jeg. Ja. Ja. Og siden har vi vært gode venner. Ja. Og elsker Israel, Bente. Og det, ja, det er jo en ting som også binder oss veldig sammen. Mm. Dette her at ikke det, at ikke vi på noen måte roser oss mot jødene, men at vi har denne ydmyke holdningen at det var dere som var Guds utvalgte folk, og vi er bare podet inn som en vill oljekvist inn på Israel. Ja. Ja, det er sant. Tror du at det at du og Harald velsigner Israel, tror du det vil ha noe å si for deres egen familie? Det tror jeg. Og jeg vet det at barna våre er jo også interessert og opptatt av Israel. Mm. Og Harald nevnte klagemuren i stad. Når vi var der, så hadde jeg faktisk skrevet opp noen lapper med bønneemner på. Hadde du det? Ja, så det hadde jeg med meg. Og stakk det inn i muren? Stikker det inn i muren. Og vet du hva? Det er jo ikke det. Vi tror jo på bønn ellers også. Ja. Men det er jo litt moro da. Å vite at inni der så har vi lagt bønnelapper. Vet du hva? Det kan bare bli sittende, Bente og Harald. For nå har vi plutselig fått kontakt med Martin igjen. Ja. Og Martin Gelein, er du her nå i bildet og kan ta en ørliten prat med din kjære mor? Midt i studio til Misjon Norge. Og nå, Martin, nå får du rett og slett begynne fra begynnelsen, for det var så hakkende i stad. Det jeg spør om, det er om du kan dele de store hjerteopplevelsene du har hatt så langt. Ja, det er mange. Jeg har lyttet til Misjon Norge, og det er av Håkon Fritz. Det er jo like dårlig. Du tøyde ikke i dag. Etter marsjen så traff jeg på en sånn antimissionærorganisasjon som sto og demonstrerte i løypa mens Martin gikk forbi. Og så kom jeg i kontakt med en av de der. De sto og holdt opp plakater. De var imot misjonering. Imot. Og gikk og spurte han hvorfor de var imot. Terje. Og da sa han at vi har blitt forfulgt av kristne i nærmere 2000 år. Og nå er vi kommet hjem til landet vårt, og da ønsker vi ikke en splittelse blant folket vårt, men vi ønsker at vi skal få lov til å fortsette å være jøder. Men så understrekte at han var veldig glad for støtten fra kristne, og at de trengte den, og at de var takknemlige for det, men at de altså var imot misjonering og evangelisering. Og så fikk jeg lov til å si til han at jeg forstår budskapet hans, og at jeg kjenner til den grufulle delen av kristne historien. Og så fikk jeg klemme han varmt to ganger, og så fikk jeg en god klem tilbake. Og så viste det seg å være et varmt og godt og vennlig menneske uten onde hensikter. Og vi utvekslet et telefonnummer, og jeg ble bedt med på hjem til han, til familien, til kona og barna på middag. Og det var en fantastisk opplevelse å treffe han. Så det er tydelig at jødene de har et forvrengt bilde av Jesus, og det har vi i den kristne tradisjonen vært med på å skape. Etterpå så tok jeg taxi hjem til hotellet i full fart, og så snakket han med taxisjåføren om marsjen, og så spurte han at, så han det at vi tror at Messias skal være Davids sønn, men hvem tror dere at han skal være? Og så fikk jeg fortelle han at vi tror at han er Davids sønn, og at Jesus han er jøde, og at alle hans sine etterfølgere i begynnelsen var jøder, og at vi støtter jødene og Israel. Jeg kan fortelle andre ting, og han takket for at jeg hadde lært ham mer om Jesus. Så det er en pågående oppvåkning i de jødiske folkene, og den motstand som vi har, den skal vi ha all mulig respekt for. Og Jerusalemsmarsjen, har du vært med på den i dag da, Martin?
Ja, jeg har gått på marsjen i dag og tatt 100 000 bilder og kost meg veldig. Og fått klemmer og gitt klemmer både til de marsjen og de på sidelinja. Så det var en fantastisk opplevelse. Mm. Ellers så har jeg jo vært med Visjon Norge til Samaria i skuddsikker buss. Vi var ved Kilo, der hvor tabernaklet sto i nesten 400 år før David flyttet den opp til Jerusalem. De har altså gått på den veien som Samuel gikk på, og David gikk på, og alle jødene fra de 12 israelittene fra de 12 stammene gikk på for å komme opp for å feire løvehyttefesten i Kilo i nesten 400 år. Så det var en sterk opplevelse. Så jeg har vært med det treplantingsprosjektet til Visjon Norge på Velsignelsens berg. Det var helt utrolig sterkt. Vi fikk plante trær der i Samarias golde jordsmonn. Og se vinranker så langt øyet kunne se. Og det her er jo så profetisk, for nesten alle profetene snakker om at det skal dyrkes vin på, eller vindruer på Samarias fjell. Men det er altså en kristen organisasjon, en familie fra USA, som har byttet opp store områder i det her området hvor Visjon Norge har plantet en egen skog. Så det var veldig snart. Ja, og så er jeg jo interessert i å vite, Martin, hvordan du opplever å være sammen med denne gjengen fra Visjon Norge. Hvordan opplever du fellesskap og nærvære der? Nei, du vet, jeg kommer litt mellom to sånne pizzer på flyet fra Lappen, på flyet fra Lappemoen, eller veien til Lappen. Der var standarden satt bak meg, der satt det tre andre barn. Så det har vært en veldig, veldig sånn sterk åndelig opplevelse. Ja. Noe av det som jeg har sett når jeg har reist til Israel mange ganger, når vi reiser med en gruppe, og det er våre å få lov til noen av det store. Mm. Kan jeg bare spørre deg, når i livet var det du fikk denne voldsomme kjærligheten til Israel og det jødiske folk? Nei, jeg fikk det jo litt med morsmelka. Og så har jeg veldig glad i Israel. Og reiste fred som ganske mot Israel, og erfaringer over Guds ord. Og tok det med meg hjem. På en måte noe jeg har hatt med. Og jeg sier det til de jødene, mange. For meg så er det at de har kommet trofasthet. Jeg vet at både de og meg har vært opp, så det er dette med håp for meg. Mm. Jeg er heller ikke fullkommen fast i forhold til Guds standard. Det har vært det og ikke er det. Å tro på en Gud som er troløse, da fast i forhold til sin løpte. Mm. Så det har jeg vært med meg. Da tror jeg, Martin Gelein, at vi sier shalom her fra studio i Mjøndalen og ønsker deg Guds fred og velsignelse resten av turen. Takk for en fin prat. Ja, det var fint, Harald og Bente, å treffe en som er så entusiastisk. Ja. Og jeg synes det er moro å høre, Bente, at han trives så veldig godt sammen med Visjon Norge-gruppa. Mm. Jeg har snakket med han flere ganger på telefonen også, vet du. Og han sier at det er noe særskilt med den gruppa. Det er helt særegent. Det er et samhold og en enhet og en inderlig kjærlighet til Israel som han sjelden har opplevd. Mm. Det er fantastisk. Så det er veldig sterkt. Ja, det er sterkt. Ja, ja. Så disse vitnesbyrdene om Guds trofasthet, som i grunnen løvehyttefesten representerer, det er jo til minne om at Gud var trofast. Han tok de ut av slaveriet i Egypt og førte dem inn i det lovende land. Og det har du også opplevd, Harald, at han har tatt deg ut av slaveriet og inn i sin herlighet. Når omtrent skjedde dette i ditt liv? Ja, det skjedde ganske tidlig, det kan du si. Jeg var vel ikke mer enn 14 år da jeg ble frelst. Mm. Møtte du Jesus da? Ja, da møtte jeg Jesus. Hvor var du enn da? Da var jeg på et møte i Evangeliesalen. Ja. Som er en pinsemenighet da. Åja? Ja. Og så ble jeg døpt da et halvt år etterpå. Mm. Og
Ja, og siden har du holdt det gående. Siden har jeg holdt det gående. Ja. Og jeg vet at du har en særskilt gave i bønn og forbønn, Harald, og også i musikk. Mm. Og på mange områder så har du også sittet telefonvakt her. Ja. Ja. Så det er veldig godt at du og Bente tjener Gud sammen. Og hva synes du, Bente, er viktig med det? At mann og kvinne, som et kristent ektepar, sammen tjener Gud? Jo, det er veldig viktig, for da er vi sterke, vet du. En slår 1000, men to slår 10 000. Ja. Så det er ikke bare et sånt ordspråk, men det er en sannhet. Og at vi kan stå sammen og være enige. Og det står jo til og med det at det to av dere på jorda blir enige om å be om, det skal dere få. Dersom det er noe etter Guds vilje, da. Ja, fantastisk. Ja. Så det syns jeg er så flott. Det er en styrke. Ja, det er en styrke. Og tenk på det at denne løvehyttefesten, den skal vi feire år etter år, like inn i tusenårsriket. Så faktisk så er det, var det ikke det Inger Hanvold sa, det var den eneste festen som er for evig. Og dette sterke minnet om Guds trofasthet og tilgivelse og utfrielse som vi for evig skal prise Jesus for. Jeg tror vi skal spille litt mer herlig musikk fra Jerusalem før vi fortsetter i dette programmet. Ja, det var fantastisk, altså. Joy is my weapon. Og med det så hilser jeg selveste Tom Lavrens velkommen i studio. Så hyggelig det var at du ville være gjest hos meg, Tom. Ja, tusen takk for invitasjonen. Da har jo vi bilt hit med 2,5 time, tar det vel? Ja, det er sant. Og det har vært en fin tur i dag. Ja, det har det. Ja. Men Tom, grunnen til at jeg har deg her i studio nå, det er, jeg synes det er så stas at vi to har vært sammen i Israel. Faktisk 3 turer. Ja. Hvis du skulle gi bare... Hva er det som ligger øverst i hjertet ditt som har vært mest gripende ved disse reisene? Øverst, det er jo å gå på de stedene hvor Jesus har satt sine føtter. Ja, det vet jeg du syns. Det beveger meg så voldsomt. Det er helt utrolig. Hvis du setter foten din et sted og du vet hvor Jesus har satt sin fot, det er jo helt klart at det må jo gjøre noe med deg som person. Og det har liksom ikke forlatt meg. Det har bare sittet, det har festet seg inn i hjertet mitt. Og det er jo helt opplagt at når du først tror på Jesus, og du tror på det frelsesverket han har skapt, og du kan få lov til å være i nærheten av der han har vært, så er det klart at det toucher deg, altså. Svar. Og du, vi er jo veldig enige om dette her, at det er fint å stadig snakke om at sitter en jøde på tronen, frelsen kommer fra jødene. Det var en jøde som gav sitt liv på Golgata kors. Ja. Det er altså, hvilket årstall har vi i dag? 2023. Hva er det for noe? Hele verden skriver 2023 i kalenderen. Og så er det, lurer man på hvorfor. Jeg bør ikke spørre deg der hjemme kanskje, men hvorfor skriver vi 2023? Jo, det var en som ble født for 2023 år siden, sier vi. Jesus Kristus, jødenes konge. Jødenes konge. Ja. Når i livet, Tom, som du kan huske, begynte du å anerkjenne og kjenne på at du hadde en kjærlighet til Israel og det jødiske folk? Ja. Når i livet tror du det skjedde? Det var veldig tidlig. Var det det? Ja, fordi min far var den han var, både under krigen og også etter krigen. Og han jobbet sammen med en jøde hele tiden, faktisk. Og, tenk på det. Ja, han gjorde det. Det er gripende. Jeg kan jo ikke si navnet hans, men de som kjenner mitt navn og vet hvem jeg er og vet oppveksten min, de vet også hvem han jobbet sammen med. Så det er bekreftende, og det var en veldig spesiell situasjon, så det ligger nok i arven, tror jeg. Så du har rett og slett helt fra barnsbena av hørt denne historien om denne jøden og fulgt med i din fars kjærlighet til de jødiske folk, rett og slett. Ja, og også min bestemor, faktisk. Så det kommer fra barndommen, ja. Min bestemor var jo... Hva vil du, Bente, si
Vet du hva jeg forresten kom på når dere tre sitter i sofaen? Jeg kom på et skriftsted. Det står «Se hvor godt og livlig det er når brødre og søstre bor sammen». Og så står det «Ja, det er som den gode olje som flyter ned fra Arons skjegg og til sømmen av kledebonde». Så jeg ville bryte av hele intervjuet og bare si at det er fantastisk å ha så gode venner som dere, Bente og Harald. Og det som gjør, Tom, at vi sammen stadig er sammen, ber sammen på telefonen, og trøster hverandre, oppmunter hverandre, og støtter hverandre. Vi er sammen på Syng Med, det populære sangprogrammet med alle tiders sanger, som synges nå på fireårsjubileum nå 17. oktober. Og det liksom det hele handler om denne helheten, å elske Jesus og elske hans folk. Det hører uløselig sammen, Bente. Det gjør det. Og jeg tenker på den enheten som er mellom oss. Ja. Det er jo veldig spesielt. Ja. Men det er jo gudgitt, da. Det er gudgitt. Så derfor så er det ikke så rart heller, kanskje. Fordi at når Gud kommer og møter oss og skaper den enheten, så blir det naturlig. Mm. Det er sant. Og da er det nesten sånn at jeg vet hva du tenker på. Når du... ja, det har vi snakket om flere ganger. Og det er jo usett vanlig, Bente og Harald og Tom, at i vår alder, plutselig så har vi helt nye venner. Ja. Man pleier å holde på de gamle gode, og det gjør vi også. Men er det ikke usett vanlig rart at gjennom det å følge Jesus radikalt, som vi gjør her i Visjon Norge, så får vi attpåtil verdens beste venner, som om vi skulle hatt dere i 60 år. Ja. Er ikke det made in heaven? Jo, det ligner på Den hellige ånds verk. Ja. Det gjør det. Og ja, det er, jeg synes det er litt morsomt, ja da. Hvordan Gud på en måte kobler i perioder i livet, sånn at vi kan vandre, være medvandrere, og vandre sammen, og støtte og oppmuntre hverandre. Mm. Det synes jeg er flott. Ja. Og vi har jo... Hva tenkte du på, Tom? Jeg hadde lyst til å si litt om når vi er på kafé. Ja. For det er jo noe som alle seerne bør høre, og det er det at når disse jentene er ute og koser seg i klesbutikkene, så sitter Harald og jeg og drikker kaffe. Og da skravler vi om biler og motorer, og det er liksom ikke det ene og det andre, Harald. Og vi har det så fint. Ja. Det er så koselig. Ja. Så det er skikkelig mannfolkprat også. Ja, det er virkelig bra. Så det er ikke bare bra, jentene som ruler og bestemmer, det er liksom... Det er veldig godt at ikke dere fniser sammen hos damene hele tiden. Nei, det er virkelig, virkelig fint, men jeg tenker på dette her, den kjærligheten som vi får lov å ha til jødene, siden dette er fokus i kveld. Og Harald, du har jo stor familie, og flere av dem har jo blitt introdusert her i Visjon Norge til stor velsignelse for kanalen, og det er vitnesbyrd om mennesker som har møtt Jesus gjennom kanalen i din familie. Ja. Ja. Ja, det er det. Det er kona til sønnen min, da. Ja. Hele den familien har møtt Jesus gjennom... Gjennom kanalen? Ja, gjennom Visjon Norge. Ja. Det er og helt det, fantastisk. Det er en veldig spesiell historie, og jeg tror at folk har møtt Jesus i kveld også, ja, Tom? Ja. Gjennom dette programmet? Ja, det må du regne med, fordi at det har vært... Dette med Israel, det fanger oppmerksomhet på TV. Mm. Og alle vil gjerne få med seg det som skjer i Israel nå, tror jeg. Mm. Det er viktig å følge med på det som er rundt Israel. Og som jeg sa i sted, det er liksom opphavet fra tidsregningen og alt. Så alt kommer derfra når alt kommer til. Ja. Så det er stor oppmerksomhet rundt Israel nå. Og Jesus skal komme tilbake. Vi var jo på Oljeberget. og der for han opp til himmelen. Og så sier jo englene, dere israelitiske menn, på samme måte som han for opp, så skal han komme igjen. Ja. Og han skal komme igjen til Israel. Men først, Harald,
så skal han hente bruden sin, ja. Guds folk, og det er oss. Ja, har du forventning til det? Ja. Jesu gjenkomst? Ja, det har jeg stor forventning til. Da vi skal reise hjem. Ja. Ja, det blir en herlig dag, tror jeg. Ja. Tror du den er forestående, Bente? Ja, jeg tror det. Mm. Når vi ser hva som skjer rundt om i verden og leser Guds ord, så skjønner vi jo at det nærmer seg veldig. Ja. Mm. Og det er klart det at vi her som sitter i studio nå, vi tror at bruden skal bli spart for vredeskålene. Det er jo forskjellige syn om endetiden og Jesu gjenkomst og bortrykkelsen når han kommer til Oljeberget med alle sine, med bruden sin. Og, men vi står for dette tradisjonelle synet fra vår pinsekarismatiske tid, at Jesus han kommer til å berge bruden sin fra vredeskålene. Det står jo at han berget Noah. Noah ble berget før vannflommen kom. Det står også at Lot, han ble varslet, og han ble spart før Sodoma og Gomorra ble ildpåsatt, for å si det sånn, med svovel. Og det står også om Enok, det har jeg lest om i dag, kjære venner, at Enok, han vandret med Gud, inntil Gud rykket han bort. De fant han aldri igjen. Vet dere at han døde ikke? Plutselig så var han ikke her. Og du vet om at Ragnar Fianbakken i evangelietimet, de synger «En av dagene så er vi ikke her!» Ja, ser du frem til Jesu hjemkomst? Ja, da er vi ikke her. Da er vi hjemme. Ja. Og det er så vanskelig for noen å forstå, men det er jo så enkelt som det at Jesus henter bruden. Så enkelt er det. Han rykker oss opp. Og det er jo flere måter å se det på, men jeg ser det på som et kjærlighetstegn fra vår Herre, at han omfavner oss og tar oss med seg hjem på sin tid, når tiden er inne. Og vi går i vanskelige tider i møte, og det er sånn at vi skal ikke oppleve de verste. Nei, for det, som sagt, vredeskålene skal ikke bruden oppleve. Nei. Men det er jo et avsnitt for seg selv. Men Bente, jeg tenker på alle de skjønne menneskene som var med i reisefølget vårt. Det var en spesiell atmosfære når vi var i Israel med Visjon Norge. Det var jo ikke bare at vi besøkte alle disse stedene og fikk store opplevelser, men vi opplevde også noe sammen. Ja, vi hadde jo også fellesskap i bussen. Ja. Jeg husker vi sang, og det var noen som priste Herren, ikke sant? Ja. Og vi ble kjent med nye mennesker. Mm. Det var et flott fellesskap der. Og så hadde vi jo også møtepunkt senere på dagen. Og vi spiste jo på hotellet der. Og det var jo mange der også som vi hadde fellesskap med. Mm. Så det var veldig flott, altså. Det var et samhold og en enhet. Ja. Mm. Harald, tror ikke du at dette at Visjon Norge har Israel som en av hovedsakene sine, har gjort til en veldig oppvåkning når det gjelder kjærligheten til Israel i vårt land? Jo, det tror jeg. For du vet at han må jo elske Israel. Tror jeg, for å skjønne hele skapelsen og alt sammen, så må du liksom kjenne til, og det er jo Visjon Norge veldig fint til å fortelle da, og ut. Vi har vært en klar basun gjennom 20 år, og frontet Israel som jødenes konge og verdens frelser. Og jeg tror hele Norge har fått en forsterket kjærlighet til Israel gjennom disse årene. Ja. Det er ikke rart vi er velsignet. For den som velsigner Israel, Tom, han skal bli velsignet. Og den som forbanner Israel, han skal være forbannet. Det er alvorlige ord. Ja, det er veldig alvorlige ord. Og det må jeg faktisk ta på alvor, for Bibelen er en bok som er sann, og den er skrevet ned efter Guds ord. Så du må faktisk stole på, eller tro på det, at den som elsker Israel, han blir velsignet. Mm. Og det er motsatte. Ja. Det er sånn, det er enten så elsker du, eller så fordømmer du. Ja. Og det er ikke sikkert at du kan bare si, ja, det er greit. Nei. Det er ingen holdning. Mm. Så du må faktisk elske Israel og ta det imot
Guds ord som det er. Nå er det jo så mange som snakker om den erstatningsteologien, men det skal overhovedet ikke vi komme bort i hele den læra der. Men jeg har så lyst, før vi går over til musikk, så har jeg så lyst til å lese noe. Kan jeg lese noe for dere? Ja. Og for hele Skandinavia? Jeg sier fortsatt Paulus. Han spurte også spørsmålet. Jeg sier altså, har da Gud forkastet sitt folk? Nei. Det er mange som i dag kanskje sitter og tenker sånn. Har Gud forkastet sitt folk? Langt derifra. Også jeg er jo en israelitt, sier Paulus, av Abrahams ett, av Benjamins stamme. Gud har ikke forkastet sitt folk, som han forutkjente. Eller vet dere ikke hva skriften sier i avsnittet om Elia? Hvordan han står framfor Gud og anklager Israel. Herre, dine profeter drepte de, og dine altere rev de ned. Jeg blir alene tilbake, og meg står de etter livet. Men hva er Guds svar til ham? Jeg har latt det bli tilbake en rest for meg. 7000 menn som ikke har bøyd kne for Baal. På samme vis er det også i den tiden som nå er, blitt igjen en rest i kraft av Guds nådes utvelgelse. Men er det av nåde? Ja, da er det ikke mer av gjerninger. Ellers så blir nåden ikke lenger nåde. Hva så? Det som Israel søker, har de ikke nådd. Men de utvalgte har nådd det. De andre har blitt forherdet, som det står skrevet. Gud gav dem en sløvhetens ånd. Øyne som ikke ser, ører som ikke hører. Helt til denne dag. Og David sier, la deres bord bli til en snare og til en felle og til et anstøt og til gjengjeldelse for dem. La deres øynes formørkelse formørkes så de ikke kan se, og bøy alltid deres rygg. Jeg sier da, har de snublet for at de skulle falle? Langt derifra. Men ved deres fall er frelsen kommet til hedningene. Det er oss. For å vekke Israel til nidkjærhet. Og det er det som har skjedd på Løvehyttefesten. At israelerne, de får se nasjonenes kjærlighet til Jesus, og da vekkes deres nidkjærhet. Var ikke denne Messias egentlig vår frelser? Og så står det videre. Hvis deres fall er blitt til en rikdom for verden, og er deres fåtallighet blitt til en rikdom for hedningene, hvor mye mer da deres fulltallighet? Til dere hedninger vil jeg si, kolon. Og det gjelder til alle som hører i dag. Så sant jeg er hedningens apostel, priser jeg min Herre. Kunne jeg bare vekke mitt folk etter kjøret til nidkjærhet og få frelst noen av dem? For er verden blitt forlikt med Gud ved deres forkastelse? Hva annet vil da deres antagelse bli enn liv av døde? Men er førstegrøden hellig, da er også deigen hellig. Og er roten hellig, da er greinene det også. Og roten, det er Israel. Og greinene, det er oss, kjære elskede venner. Men om nå noen av grenene blir brutt av, og du som er en vill oljekvist, det vil si oss hedninger, vil bli kalt for en vill oljekvist, hvis vi blir podet inn blant dem, og fikk del med dem i sevjen fra roten, så ros deg ikke mot greinene. Og det er fantastisk å lese akkurat i kveld. For alle de som mener at Gud har erstattet sine løfter, og nå satser han på hedningene, goodbye Israel. Men nei, vi får beskjed her av Paulus om å ikke rose oss mot grenene, Bente. Ja, og det er veldig viktig. Og det skulle jeg ønske at enda flere opplevde, hvor viktig det er. For vi har ingenting å rose oss av. Vi er podet inn. Vi er det. Som ville oljekvister. Ja, av nåde. Ja. Det er antageligvis derfor vi er så usedvanlig lykkelige. Fordi vi er frelst av nåde hele gjengen. Jeg tror vi skal sette over til litt musikk nå fra Israel. Ja, fantastisk. Det er Tom og Bente og Harald å høre disse jublende tonene fra Jerusalem. Nå under Løvehyttefestens ganske de siste dager. Men Tom, du ville si noen ord til det jeg leste om at vi som hedninger er ville og ville kvister som er podet inn på dette fantastiske treet. Ja, det er det at jeg har faktisk med et av barnebarna våre podet noen kvister inn på noen trær. Og så er det slik at noen av kvistene, de bar frukt. Andre visnet. Så om vi er podet inn på Israel, eller på det jødiske folk,
som vi er i forhold til skriften, så må vi likevel tro på Jesus Kristus. Mm. Det er først da du bærer frukt. Ja. Ja. Det var fantastisk fint. Ja. Ja. Det var bare en betraktning. Ja. Ettersom Bente sa det hun sa, så kom det til meg på en måte at det, det må vi si. Så ja. om han døde for alle verdens synder, så var det faktisk alle de som tok imot ham, som fikk retten, Bente, til å kalles Guds barn. Mm. Ja, det var det. Ja. Ja. Derfor er det viktig å ta imot ham. Ja. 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 Jeg har fått et ord å dele nå, før vi sier takk for oss her fra studio. Det står i profeten Jesajas at Israels folk, altså Sion, de sier: Herren har forlatt meg. Herren har glemt meg. Men så sier Gud: Glemme vel en kvinne sitt diende barn, så hun ikke forbarmer seg over sitt livs sønn? Om også de glemmer, så glemmer ikke jeg deg. Så sier Gud videre: Se, i begge mine hender har jeg tegnet deg. Dine murer står alltid for meg. Og Guds løfte til Israel og jødene, de gjelder på grunn av Jesu Kristi soning, også for oss hedninger. Og da er kanskje du her i kveld som har de samme tankene. Herren har forlatt meg. Herren har glemt deg. Men så svarer Herren: Om enn en kvinne skulle glemme sitt dine barn, så glemmer ikke jeg deg. Og så står det: Dine murer står alltid for meg. Altså dine vanskeligheter, alle dine tilkortkommenheter, alle dine prøvelser og smerter, det er dine murer. De står alltid for meg, sier Gud. For han sier: Se, i begge mine hender har jeg tegnet deg. Og vi vet at denne Jesus som kommer for å rykke opp sin brud, han kommer med sine sårmerkede hender. Og når han en gang skal hente sine, så skal vi feire bryllup i himmelen. Jeg vil bare si deg at i de sårmerkede hendene til Jesus Kristus, så er du tegnet. Og dine murer står alltid for ham. Og han vil ikke glemme deg. Han vil ikke svikte deg. Han vil ikke forlate deg. Så kom til Jesus nå i kveld og ta imot hans nåde som skjedde på Golgata kors for over 2000 år siden. Da ropte han ut også på løvehyttefesten: Den som tørster, han kan komme til meg. Han sier også: Alle dere som strever og bærer tunge byrder, kom til meg. Hva du enn gjør, nå som du har det vanskelig her i kveld, så må du komme til Jesus. Måtte du høre hans rop gjennom min røst i kveld. Kom til meg, hva du enn gjør. Alle dere som strever og bærer tunge byrder, for jeg vil gi deg hvile. Jeg vil gi deg hvile i så måte at jeg skal åpenbare for deg at jeg bar alle dine synder og din skyld på korset. Jeg naglet fast ditt skyldbrev til mitt eget kors. Og du kan være frelst av bare nåde. Derfor sier skriften at alle de som tok imot ham, de fikk retten til å kalles Guds barn. Så vit det, at det er bare en måte du får retten til å kalles Guds barn på. Det er å ta imot Jesus Kristus som din egen personlige frelser. Og med dette så vil Harald og Bente og Tom og jeg si shalom til alle våre titusener av seere. Shalom Israel. Og på gjensyn her på kanalen. Takk for i aften.